Ja. Hei og velkommen til boklansering. Både de som her i litteraturhuset og de som følger lanseringen digitalt. Mitt navn Sigmund Løvåsen, og jeg da rådsleder i Kulturrådet. Da Kulturrådet i 2018 initierte forskningsprogrammet Kunst og sosiale fellesskap sammen med Statens kunstfond i Danmark, så var målet å få fram ny kunnskap om hvordan kunst virker i samfunnet. Ikke minst var det et mål å få kunnskap om hvordan kunst utfolder seg innenfor ulike sosiale fellesskap, og hvordan kunsten selv bidrar til å etablere slike fellesskap. Men offer akkurat fellesskap? Under et par pandemiår har vi alle vært minnet om hvor viktige de sosiale fellesskapene er, og hvor viktige de kunstneriske og kulturelle møteplasser er i livet vårt. Men også før pandemien var dette et viktig tema, både i kunsten og i kulturpolitikken. I kunstskapte fellesskap pekes det på en stadig økende interesse for det sosiale i kunstfeltet og i ulike kunstneriske praksiser de siste ti årene. En forskyvning i oppmerksomheten, kan en kanskje si, fra den individuelle kunstopplevelsen og over mot deltagelse, samarbeid og relasjoner, og dermed over mot kunstens samfunnsmessige betydning. Samtidig kan vi se hvordan kulturpolitikken har stor tiltro til kunstens fellesskapsdannende egenskaper. Et par uker før Kulturrådet lyste ut forskningsmidler innenfor kunst og sosiale fellesskap, lanserte den sittende regjeringen sin nye kulturmelding. Kulturens kraft. Der fellesskap et helt sentralt begrep. Blant annet står det, citat, «Gjennom felles opplevinger styrker kunsten fellesskap i en stadig mer oppdelt offentlighet. Slike fellesskap en føresetnad for å holde oppe og utvikle alle liberale demokrati.» Citat slutt. Kort sagt, kunst og kultur former fellesskap, og fellesskap en forutsetning for demokratiet. Det ingen lite bør eller mulighet eller ansvar å bære for kunsten og kulturen. Med så sterk kraft i seg, må vel også kunsten kunne rive ned og rive fra hverandre etablerte fellesskap. Når det så stor entusiasme for et begrep, det bestandig nyttig å stoppe opp litt og spørre hva begrepet egentlig betyr. Hva fellesskap? Hva kan egentlig kunsten og kulturen gjøre? Det en viktig oppgave for Kulturrådet å bidra til denne kritiske, kanskje også selvkritiske, refleksjonen. Kulturrådet har to strategiske satsingsområder for årene 2021-2024. Mangfold det ene, ytringsrom det andre. Begge knytter seg til et begrep som fellesskap. Det et mål for Kulturrådet å bidra til større ytringsrom. Det betyr også å legge til rette for at fellesskapet våre kan romme friksjon. Fellesskap trenger ikke nødvendigvis å handle om harmonisk samvær. I velfungerende fellesskap det rom også for uenighet. Dette noe som også blir tydelig i kunstskapte fellesskap. Jeg vil gratulere og takke forfattere for et viktig kunnskapsbidrag og et viktig grunnlag for videre refleksjon og diskusjon, ikke bare i Kulturrådet, men i hele kultursektoren. Jeg skal nå gi ordet til to av redaktører, Jorunn Veiteberg og Hanne Hammer-Stien, som skal presentere boka. Vær så god. Hører dere meg godt nå, hvis jeg står så? Ja. Jeg skal nemlig få lov å begynne.
I Ali Smith sin roman Høst, der reflekterer hovedpersonen Elisabeth over samtalens stilling i samfunnet. Og resignert så kan hun konstatere og sitere: det er som om demokrati er en flaske man kan true med å knuse og forvolde skade med. Takk. Det er blitt en tid der folk sier ting til hverandre uten at det noen gang blir en samtale av det. Sitat slutt. Smith beskriver i romanen det som framstår som en foruroligende virkelighet eller utvikling. Både nasjoner og enkeltpersoner isolerer seg. Fakta og fornuft er utfordret av falske nyheter, og interesser for politisk deltaking synker. Selvopptatthet fortrenger solidaritet og samhold. Men Smith skriver også om menneskets møte med kunst, om musikk som trøster, bilder som utfordrer fantasien og kunstnere som inspirerer. Og på en like til måte så inngår kunsten i personernes samtaler og liv, samtidig som den har kraft til å løfte de ut av den tristessen som hverdagen ofte representerer. I den type kunstopplevelser ligger det håp. Og jeg må innrømme at jeg tilhører deg som har en tro på at kunstopplevelser representerer et håp. For den enkelte, for samfunnet, for demokratiet. Men om jeg har vitenskapelig dekning for det, det er en helt annen sak. Men det vi har vitenskapelig dekning for å si, er at et levende demokratisk samfunn krever deltaking og diskusjon, og at kunsten kan spille en rolle i dette. Og det er et av motivene bak forskningsprogrammet Kunst og sosiale fellesskap, og som da denne boka er et resultat av. Så i stedet for å diskutere det evige spørsmålet i estetisk filosofi, hva er kunst, så har vi rettet oppmerksomheten mot hva gjør kunst? Hva kan kunst? For et hvert møte med kunst er også et sosialt møte. De forsamlingene og samtalerommene som dannes i og rundt kunsten kan også forstås som former for fellesskap. Og det er jo da det her, dette fellesskapet kommer inn. Ved å zoome inn på hvordan kunst og estetiske praksiser bidrar til å skape og vedlikeholde fellesskap, så inviterer vi til en samtale om hva fellesskap er og kan være. Hvilke former for fellesskap preger ulike kunst- og kulturoffentligheter? Og hva slags offentligheter bidrar til at det dannes nye former for fellesskap blant publikum, deltakere og utøvere? Så boka legger vekt på kunstens offentlige side og de møteplassene som oppstår i og rundt hendinger som kunsten skaper. Og det er klart at denne innrammingen, det har påvirket hvilke kunstformer og perspektiv på fellesskap som artiklene i boka tematiserer. Og artiklene begrenser seg ikke bare til profesjonell kunstutøvelse og kunstfeltet sine egne arenaer, men retter også blikket mot estetiske praksiser som utfolder seg i kunsten i bredere, eller i kulturen, mener jeg, i bredere forstand. Og når vi likevel har beholdt ordet kunst i titelen på boka, så er det for å anerkjenne hvordan det har skjedd en vending, vil vi påstå, i kunsten mot en interesse for mer kroppslige eller sanselige erfaringer, deltaking og offentligheten. Og det er bare som noen stikker for å nevne noe som har utvidet og endret hvordan kunsten blir gjort, og hvordan vi tenker og snakker om den. Vi har hatt noen inspirasjonskjelder. Det brittiske forskningsrådet for humaniora og kunst ga i 2016 ut en rapport med titelen Understanding the Value of Arts and Culture. Og der påpeker de at studiet av kunstens betydning og verdi i samfunnet må ta utgangspunkt i den enkelte individs opplevelser og erfaringer.
Og rapporten argumenterer for verdien av empiriske studier og betydningen av humanistiske og kunstfaglige forskningstradisjoner for å undersøke spørsmål om kunstens samfunnsmessige betydning. Det har vi tatt til oss. Metodisk har vi latt oss inspirere av at rapporten understreker behovet for metodemangfold som trekker på både samfunnsvitenskapelige og humanistiske tilnærminger. Og artiklene i boka representerer en slik bredde. Utgivelsen er tverrfaglig og tverrkunstnerisk, og er basert på forskning som har foregått tett på forskjellige estetiske praksiser, kunsthendinger og kulturelle arenaer i Norden. Noen borer djupt inn i den casen de har tatt for seg, og i de estetiske praksisene. Andre interesserer seg mer for de kontekstene kunsten inngår i, eller de relasjonene de etablerer. Som sagt så springer denne boka ut av et forskningsprogram. Det har ikke helt samme titel som boka, det heter Kunst og sosiale fellesskap. Og dette programmet er et samarbeid mellom Statens kunstfond i Danmark og Kulturrådet i Norge. Og det er et program som kan omfatte, eller som omfatter faktisk, mye mer enn det en enkelt bok kan romme. I denne boka så er omdreiningspunktet først og fremst ulike case-studier, men vi har også gang i en del 2, har jeg lyst til å si i denne anledning, og det er en del som startet opp i fjor og som varer ut 2023. Og i den andre delen, der anlegger vi et større perspektiv og retter blikket mot fellesskap som kulturell verdi i kulturpolitikken og i kunsten som samfunnsområde. Men det blir en annen bok og en annen lansering og en annen tale. I dag så handler det om del 1, og det vil min medredaktør, Hanne Hammerstien, som også er med i FoU-utvalget til Kulturrådet, sier mer om. Og jeg vil også si at vi er altså 3 redaktører som dere ser her. Melanie Filstedt er også med oss i dag, men vi er blitt enige om at det er da vi 2 som står for denne innledningen. Vær så god, Hanne. Gjør vi sånn da? Er det bra? Ja. Takk, Jorunn. Det har allerede vært nevnt at et bakteppe for boka er at kunsten selv har vendt seg mot det sosiale og mot fellesskapsdannelser. Men hva betyr det? For det første så viser vi til at det fra 1990-tallet har vokst frem flere retninger i kunsten som legger vekt på sosial samhandling, samarbeid og på deltakelse. Det å komme sammen oppfattes i den forbindelse som et formbart kunstnerisk materiale i seg selv. Og det er også viktig for mange av de prosjektene som er med og analyseres i boka. Og når roller og oppgavefordeling i kunstfeltet har endret seg, som de også har gjort på grunn av denne vendingen, så har skillet mellom kunstfeltet og andre felt i samfunnet blitt mindre. For eksempel virker kunstnere som forskere, aktivister, pedagoger, formidlere og planleggere. Og de samarbeider med ulike organisasjoner og foreninger om å skape sosiale hendelser i nabolag og parker, skoler, fengsler og sykehus. Kritikken mot ulike samfunnsinstitusjoner og mot forestilte fellesskap, som for eksempel det nasjonale, ligger gjerne til grunn for de estetiske praksisene som utfolder seg innenfor en sosial kunst. Det er samtidig ikke bare kunstnerne som er opptatt av det sosiale, som Jorunn også har nevnt. Tenkninger om kunst og estetiske praksiser har i større grad rettet oppmerksomhet mot hva kunsten gjør, og hvordan den virker, og hvordan den hele tiden skaper relasjoner i sin virkning i samfunnet. Ideen om at kunsten er avsondret fra samfunnet har derfor mistet sitt terreng. Noe som også åpner opp for at estetiske praksiser som tidligere har vært holdt ute fra kunstfeltet, kommer kunsten i møte. Og det er også derfor vi har valgt å se på estetiske praksiser, ikke bare det som oppfattes som kunst. Orientering mot publikumsdeltagelse, men også mot opplevelse i seg selv, har også bidratt til å endre kunstdidaktikken og metodene for formidling av kunst. Vi kan snakke om en forskyvning fra verk til virkning. Og i arbeidet med boka så er det særlig 3 tilnærminger til fellesskap som har blitt synlige, og som også er førende for den tredelte inndelingen boka har. For det første så finner vi fellesskap som en ambisjon, både i de estetiske praksisene og i politiske satsninger som ligger til grunn for de her praksisene, som også undersøkes i boka sin første del.
En artikel i denne delen undersøker for eksempel kunstprosjekter som inngår i et større politisk motivert byutviklingsprosjekt, mens en annen ser nærmere på musikkundervisning. Motivasjonen for begge disse prosjektene som undersøkes er å skape samvær, samhold og tilhørighet. For det andre finner vi fellesskap som et verdisett i noen av de estetiske praksisene som undersøkes i boka sin andre del. Det gir seg utslag i forskjellige metoder for samhandling og publikumsdeltagelse. Forfatterne av en av artiklene i denne delen ser for eksempel nærmere på hvordan allmenningen som idé har virket inn på kuratoriske praksiser innenfor en spesifikk festival. En annen artikkel viser hvordan begivenhetskulturen har bidratt til å skape nye poetiske møtesteder, både fysisk og digitalt. For det tredje er det interessant å se på hvordan fellesskapene de estetiske praksisene inngår i å skape kan være gjenstand for forhandling og åpne opp for uenighet. Dette har begge som har snakket før meg sagt litt om. Og artiklene i den tredje delen av boka løfter nettopp frem prosjekter som skaper rom for dissens. En sentral argumentasjon i boka er at fellesskap nødvendigvis ikke trenger å være harmonisk. Kunsten og kulturens fellesskap kan like gjerne være preget av det vi i innledningen til boka kaller produktiv friksjon. Fellesskap som har rom for friksjon og uenighet, argumenterer vi, er en forutsetning for et sunt demokrati. Her mener vi kunsten har en viktig funksjon, og det er også mange med oss som mener det. Til sist så vil jeg bare hente frem en av våre kanskje oppsa helt til slutt i innledningskapitlet. For det vi ser ut av alle de artiklene som presenteres i boka, det er at fellesskap er mange ting. Det tar mange former, og det er dynamisk. Det er ikke noen ting som er gitt og som for alltid eksisterer sånn som det er. Men det som er felles for fellesskapene er at de er skjør, fordi de er i endring, fordi de er hele tiden dynamisk. Og derfor så må vi ikke ta dem for gitt. Når vi føler oss som en del av et fellesskap, så mister vi veldig fort evnen til å oppleve betydningen av det fellesskapet vi er en del av, og hvordan det kjennes å stå utenfor det fellesskapet. Og det vi løfter frem som en utfordring, både for de kunnskapte fellesskapene og alle andre fellesskap, er nettopp denne tatt for gittheten, som vi må være obs på, og som vi ikke må glemme av. Så jeg avslutter der, og så vet ikke hvem som skal ta oss videre i programmet. Ja. Sånn. Tusen takk, Jorunn og Hanna, for introduksjonen dere til boka. Jeg er da Ragnhild Solberg. Jeg er da fra avdeling for kulturanalyse i Kulturrådet, og jeg skal programlede dere litt innimellom slagene i dag. Så det er veldig kjekt å se alle dere som har dukket opp her til denne lanseringen. Aller først så er det noen en takk som vi skal dele ut. Først så vil vi jo da takke Jorunn, Hanne og Melanie for det framifrå redaktørarbeidet som dere har gjort. Og takk til Melanie for alt det praktiske du har gjort knyttet til denne boka her. Så er det også takk til Ellen Aslaksen for at du har vært prosjektleder for boka. Og så er det selvsagt også en takk til alle dere bidragsytere og forfattere. Og vi er så heldige for at vi får høre noen av dere i dag. Og de fire som skal holde innlegg for oss i dag og i følgende rekkefølge, er først ut er det da Peter Berliner. Han er professor i arktisk community psykologi ved Universitetet i Grønland. Deretter så skal vi få høre Kristine Ringsager, som er musikkantropolog og tenure track adjunkt på Universitetet i København ved Institutt for kunst og kultur i vitenskap. Etter hun så er det da Mats Johansson som skal presentere for oss. Han er professor i musikkvitenskap ved Universitetet i Sørøst Norge i Rauland. Og til slutt er det da Mathias Danholt, han som er professor i kunsthistorie ved København Universitet. Så disse innleggene kommer litt sånn fortløpende etter hverandre, og i den rekkefølge. Så da kan jeg ønske deg, Peter Berliner, velkommen. Vær så god. Senere ordet er ditt.
Ja, jeg skal jo så snakke på dansk, men jeg skal prøve å gøre det så tydeligt som jeg kan. Der er lidt kort tid, så jeg har skrevet hele min, eller det er måske meget fin tid, så jeg har skrevet hele det, jeg vil sige, ned. Men jeg skal nok forsøge at læse det så nogenlunde tydeligt op. Så jeg vil starte med at sige tak til arrangørerne, fordi jeg er blevet inviteret til at komme her. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg er kommet hele vejen fra Grønland for at mødes med jer, der er her i aften. Og det er vældig, vældig herligt, synes jeg. Og det har jeg gjort, fordi jeg synes, det har været en stor og berigende oplevelse at være med i netværket. Der har været rigtig mange gode diskussioner og dialoger og refleksioner. Og så vil jeg faktisk starte med at sige, at det har der også været ude i det praktiske projekt, som jeg skal snakke om. Men jeg vil sige, noget jeg synes, det her netværk, det har gjort for mig i hvert fald, det er, at det har skabt rigtig, rigtig meget glæde. Glæde i tilværelsen. Det er ikke altid, der er så meget af det i forskningsverdenen, dog heldigvis, mange gange er der også. Men det her, det har været fyldt af glæde. Og det fik mig til at tænke på, og nu er jeg kommet dertil, jeg glemte det. Og det fik mig til at tænke på, står der så her, at det ofte beskrives som en særlig styrke i inuitkulturerne, i den grønlandske kultur og de forskellige inuitkulturer, der findes. Der beskrives det som en særlig styrke, at man vil skabe glæde. Det med, at man vil lære sammen, og at man vil styrke relationerne mellem mennesker og mellem mennesker og omgivelser gennem varetagelse af gode og bæredygtige relationer, ved at lade livet udfolde sig og bidrage til verdens helhed og balance. Vores projekt var, at unge mennesker, skolens ældste klasser, tog portrætter af folk i byen, eller bygden, som det hedder, en lille by, og udstillede disse på et centralt sted i byen. Folk kunne så komme og deltage i udstillingen, der varede nogle timer, hvorefter man kunne tage sine portrætter med hjem. Det har jeg nogle film om, men vi havde lidt... fordi vi var lidt nervøse for, om de blev vist, fordi folk, de har selvfølgelig skrevet under på, at de gerne vil vise sådan her, men ikke digitalt. Det spurgte vi dem ikke om i sin tid, simpelthen. Så det er sådan. Jeg synes personligt, jeg ved ikke, hvad I synes, at portrætterne blev meget smukke, og mange mennesker kom til udstillingerne. Marquez beskriver i Kærlighed i kolerans tid, hvordan en portrætfotograf begår selvmord og ligger blå i huden i sit atelier, hvor der på væggene er mange portrætter af børn i lykkelige stunder. Fotografens sorgfulde ven tænker over, at disse børn muligvis vil blive dem, der fremover vil regere byen og fordærve den. Den modsatte tanke kommer ud af portrætterne i Grønland. Der stråler stolthed og glæde ud fra portrætterne, ud fra dem. Og et nærvær i blikket, så man kortvarigt kan komme i tvivl om, hvem der er publikum og hvem der er portrætter. Det er portrætter, der synes at mane til fællesskab og ansvar for hinanden. Det var folks eget valg, hvordan de ville portrætteres, og mange kom med familie og venner. Det blev sociale portrætter ved, at man gerne ville bidrage til de unges projekt. Her er der ikke tale om en koloniserende andengørelse, et blik udefra, men om et blik indefra, der lader hver enkelt stå frem som en vigtig del af det sociale fællesskab. Det er ikke idylliserende portrætter. De viser ikke mennesker i kunstig glæde, men mennesker, der vil bidrage til gode relationer. Det er på den måde et modudtryk til de koloniserende fortællinger om individualisering, diagnostisering, klientgørelse og fremmedbestemmelse. På den måde er portrætterne en social utopi i praksis, ved at vise, at vi kan skabe en verden, hvor der er social bæredygtighed skabt gennem selvorganisering i lokalsamfundene. Det er en alternativ fortælling. En social styrke, der fornyes og gives liv i dag
gennem vores handlinger. Portrætterne viser viljen til det. De portrætterede skaber glæde hos os som tilskuere. Vi har vist portrætterne i forskellige sammenhænge, og folk er blevet meget berørte af roen og værdigheden i dem, og som rækker ud over sig selv og griber beskueren. Portrætterne er en stilfærdig hyldest til alt det, vi som mennesker kan med hensyn til at skabe relationer og anerkende hinanden med respekt for vores singularitet og integritet i livets store bevægelse. De viser en vej frem, som består i den fælles ansvarlighed for hinanden. Derved viser de også en vej til flere socialt trygge miljøer, der skal til for at kunne skabe positive forandringer i forhold til sociale udfordringer, mentale lidelser og menneskelig ulykke. Derved, hvis man gør det, derved bliver der mindre plads til vold, misbrug, ulighed og hierarkier. Portrætterne viser i deres udtryk visionen, længslen, drømmen om det gode liv, man kan have sammen, som en bestræbelse her og nu. Det er et håb, der gør os synligt, og det er stolthed over at kunne fællesskabet, balancen mellem mennesker og mellem alt levende, og naturen, og vores livsverdener, vores kontekst, vores sted. At se på portrætterne giver en særlig form for æstetisk oplevelse af det fællesskab, der kaldes på. Det er som en korsang, eller endog en stille stund, man sidder sammen i, og ser eftermiddagens lys svinde hen. De er, som jeg ser det, og nu repræsenterer jeg kun mig selv, hvilket er meget vigtigt, når man er i en sammenhæng med oprindelige folk, hvor man i udgangspunktet kun repræsenterer sig selv. Det er også interessant nok. Så jeg præsenterer kun mig selv i det, jeg siger nu, at det er sådan. Det er en stilfærdig, men meget tydelig manifestation af glæden ved livet, vi ser. Af glæden ved livet, ved hinanden og ved at lade livet gro og udfolde sig. I hvert eneste af portrætterne. Det var ikke noget, jeg havde arrangeret, men det var meget, meget fint. I hvert eneste af portrætterne, i hvert ansigt, ses et bidrag til vores menneskelige værdighed og ret til at skabe et selvbestemt og deltagende liv i sine egne lande og steder. Marquez beskrev de spredte børneportrætters blik på den døde portrætfotograf, som var politisk flygtning og til sidst tog livet af sig selv. Portrætterne i Grønland er et socialt portræt, der vil det modsatte, nemlig vise, at vi kan skabe en verden, hvor der ikke er brug for at flygte, ikke brug for at tage livet af sig selv, eller for at udnytte hinanden og styre vores sociale liv ud i fordærv, som Marquez skrev. Og samtidig er portrætterne kunst i den forstand, at de er en sanset oplevelse i sig selv, men som også kan noget, de kan nemlig sætte i bevægelse og åbne for et blik, et samblik, som jeg har kaldt det. I maj måned i år samledes en meget stor gruppe mennesker i byen Manitok i et projekt, der hedder Nunaga Manitok, mit land Manitok. Det projekt bygger videre på mange års bestræbelser på selvorganisering og solidaritet i byen. Det var en engageret aften med mange nye idéer til fællesskabets selvorganisering. Måske tør vi godt sige, at projektet Kunst og Fællesskab og portrætterne også har været med til at skubbe på den udvikling i byen. Så jeg vil runde af med at sige, at jeg vil i den videre proces fremover i det projekt i Manitok, der vil jeg finde meget glæde og inspiration i bogen Kunstskabte Fællesskab, er jeg helt sikker på. Og jeg vil hermed også meget gerne ønske bogen rigtig god vind fremover ud i verden. Og så vil jeg sige igen rigtig stor tak til redaktørerne og til medforfatterne og til jer, der er til stede her i aften. Tusind tak. Smukt. Tak.
Jamen, jeg vil også starte med at sige tak for invitationen, og tak for jer, der står bag, at vi overhovedet har haft mulighed for at lave det projekt, som ligger bag ved den artikel, som jeg vil tale om lidt om lidt, og som jeg har lavet sammen med de to musikpædagogiske forskere, Kim Boskov og Finn Holst. Jeg vil også sige tak til redaktørerne og til alle jer andre, som har medvirket til at gøre det her til en artikel, som forhåbentlig sammen med de andre er værd at læse. Det er dejligt at stå med i hånden. Dernæst vil jeg skynde mig videre til det, jeg vil sige, fordi min tid løber, og vi har ikke særlig mange minutter at rytme. Så nok tak for i dag. Ikke? Yes. Hvordan kan deltagelse i musikaktiviteter medvirke til at skabe fællesskaber for børn og unge med forskellige kulturelle og sociale baggrunde? Det er det overordnede spørgsmål, som min medforfatter til denne her artikel, Kim Boskov, og jeg forsøger at svare på i vores artikel, Musik og fællesskab på tværs. Artiklen er forankret i Kims musikpædagogiske baggrund og min egen musikantropologiske baggrund, og baseret på et etnografisk studie af den private musikskole Goldsmiths Musikakademi, der ligger i København. Goldsmiths Musikakademi er etableret af musikeren og filantropen Henrik Goldsmith, som I kan se her, der arbejder på at reparere verden med musik, som han har udtrykt det, blandt andet i den portrætbog, som I kan se forsiden af her. Og visionen med akademiet er baseret på ideen om, at man ved at udbyde gratis musikundervisning for børn og unge med forskellige kulturelle, religiøse og sociale baggrunde, kan skabe en platform, hvor de kan mødes og spille musik sammen, og dermed skabe fællesskaber, der overskrider fordomme og modsætninger. I artiklen tager vi udgangspunkt i den empiri, som vi i den samlede forskningsgruppe har indsamlet gennem deltagerobservation i akademiets forskellige sammenspilshold, orkestre og kor, og gennem interviews med elever og lærere og ledere på musikskolen. Og i vores analytiske arbejde trækker vi blandt andet på musikantropologen Georgina Bournes pluralistiske forståelse af det, hun kalder musikalsk socialitet. Musikalsk socialitet er konstitueret på fire forskellige, men interagerende niveauer, der handler om den umiddelbare musikalske og sociale interaktion, de forestillede fællesskaber, som musik kan generere, de kulturelle og sociale identifikationer, som musik kan være med til at producere, og de institutionelle strukturer, der også muliggør og betinger de musikalske praksiser. Og det er på den baggrund, at vi i artiklen har fokus på, hvordan fællesskaber opstår, og også hvilke fællesskaber, der opstår i de musikaktiviteter, som finder sted inden for rammen af Goldsmiths Musikakademi. En overordnet pointe i vores artikel er måske ikke helt så overraskende, at elevernes oplevelser af deres deltagelse i musikaktiviteter i fællesskaberne er divergerende og forskelligartet og komplekse og til tider også ambivalente. Selvom der i den offentlige fortælling om Musikakademiet ofte lægges vægt på, hvordan musik på næsten magisk vis skaber et konfliktfrit mødested, hvor kulturelle og sociale forskelle opløses, så viser vores undersøgelse, at billedet er noget mere sammensat. Mens nogle elever bruger musikdeltagelse til at interagere med andre og oplever, at de har mulighed for at skabe relationer på tværs af oplevet forskel, er der andre, der enten slet ikke bruger musik til at oplevelser af fællesskab med andre, eller som oplever, at det i virkeligheden er musikdeltagelsen er et redskab til at erfare og præsentere sig selv netop i kraft af de sociale og kulturelle forskelle, som medieres og markeres i musik. Artiklen forsøger derfor ikke at skabe en sammenhængende fortælling om musikalsk fællesskab på Goldsmiths Musikakademi, men snarere at give et nuanceret indblik i nogle af de måder, hvorpå fællesskaber konstitueres i og omkring musik, og de ambivalenser, som er indlejret i det arbejde. Et eksempel på, hvordan niveauer af musikalsk socialitet interagerer og både rummer muligheder og udfordringer i forhold til akademiets mål om at skabe fællesskab på tværs, er akademiets SARS-gruppe. Og jeg vil godt dvæle en lille smule med det, med den korte tid, jeg har til rådighed. Akademiets SARS-gruppe bliver ved koncerter og overfor besøgende på skolen ofte fremhævet som noget helt særligt. Med over 30 elever tilknyttet, anser akademiet sig selv som Danmarks førende institution inden for SARS-undervisning. En position, der understøtter institutionens ønske om at repræsentere en form for kulturel mangfoldighed. SARS-undervisningen fremhæves også for dens inkluderende pædagogik, hvor al undervisning foregår på store hold, hvor elever spiller sammen og hjælper hinanden. Det musikalske fællesskab, der opstår omkring SARS-undervisning, er altså genereret af en bestemt
undervisningspraksis, men er i høj grad også centreret omkring en fælles kulturel identitet knyttet til anatolsk, kurdisk og tyrkisk kultur og tradition. Modsat de talesætter, der synes at være mest udbredte på akademiet om, at musikalsk fællesskab er noget, der skal skabes indad til og mellem elever med forskellige baggrund, er det tydeligt, at for SAS-eleverne handler det at spille SAS i virkeligheden mere om at skabe fællesskab og samhørighed udad til og med mennesker, som de identificerer sig med kulturelt. Det er dog ikke uden betydning, at aktiviteterne faktisk finder sted på Goldsmiths Musikakademi. Akademiet giver nemlig mulighed for at få forskellige oplevelser af at blive anerkendt. For eksempel til koncerter, hvor at SAS-eleverne spiller med andre elever fra Musikakademiet. Og den opmærksomhed, som der skabes omkring anatolsk kultur og musik netop til sådan nogle koncerter, er noget, som bliver tillagt stor værdi for de forskellige elever. Men anerkendelsen af SAS-elevernes helt særegne kulturelle identitet inde på akademiet, har der også den funktion, at den bidrager til at understrege forskelle og grænser mellem SAS-eleverne og de andre elever. Forskelle, som musikaktiviteterne på akademiet egentlig arbejder for at overskride. Og en sådan markering af forskelle har tilsyneladende den funktion, at når det handler om spørgsmål om, hvordan SAS-eleverne i virkeligheden skaber fællesskab og oplever fællesskab på tværs, altså med elever, som spiller andre instrumenter end den selv, der har det en betydning. For langt størstedelen af SAS-eleverne, som vi har talt med i vores projekt, bruger nemlig slet ikke musikdeltagelse som et redskab til at interagere med andre elever på akademiet. En enkelt af de elever, som vi har talt med, Rosta hedder hun, har dog spillet med akademiets klassiske symfoniorkester, der hedder Guldorkestret, til en koncert, hvor de fremførte et stykke af Johann Sebastian Bach. Til den koncert, hvor Kim og jeg også var til stede, så fremhævede Henrik Goldsmith, lederen af akademiet, i sin præsentation af nummeret, netop kombinationen af et symfoniorkester og et SAS som et unikt, et multikulturelt udtryk, og brugte som afsat for at understrege, hvordan musik var et mødested for forskellige kulturelle udtryk, og dermed også et mødested for mennesker, der repræsenterede de udtryk. Opførelsen fremstod altså på den måde som en musikalsk manifestering af det forestillede kosmopolitiske fællesskab, som akademiet har som et ideal. Som en performance, der både en performance af både musikalsk og social harmoni, der måske lidt kritisk formuleret effektivt kunne overbevise publikum, potentielle sponsorer og muligvis også deltagerne selv om, at det at synge og spille sammen rent faktisk bygger bro med over forskel. Rostas egen oplevelse af situationen var dog markant anderledes og forbundet med ambivalens og en følelse af faktisk ikke at passe ind. Som hun sagde til os, det lød selvfølgelig rigtig godt, men samtidig forklarede hun også, at det havde været svært at finde en toneart, som passede orkestret og som fungerede for SAS, og at hun havde oplevet, at den vestlige klassiske musik ikke kunne rumme det musikalske og kulturelle udtryk, som hun repræsenterede med sin SAS. Hun oplevede at være et eksotisk indslag i det klassiske orkester. Det eksempel understreger, at selvom de musikalske aktiviteter, der udbydes af Goldsmiths Musikakademi, kan siges at muliggøre en erfaring af et kosmopolitisk fællesskab på tværs af identitetskategorier, kan aktiviteterne ikke altid løsrives fra de måder, hvorpå de æstetiske udtryk er forbundet til bestemte kulturelle identiteter. Og derfor kan de også bidrage til både at udpege og at anerkende og at opretholde forskelle. Eksemplet understreger også en vigtig pointe om, at performances af musikalsk harmoni som social harmoni risikerer at udviske de problematikker og de magtforhold og de antagonismer, der ofte eksisterer under overfladen. Jeg kunne sige meget mere om det eksempel, ligesom jeg kunne fremhæve andre eksempler, som bare kunne være værd at tale om. Det har jeg på ingen måde tid til. Så afsluttet vil jeg sådan set blot konkludere, at selvom de romantiserende forestillinger om musiks magiske kraft til at skabe fællesskaber og til at overskride grænser og forskelle, der er en del af Goldsmiths Musikakademis offentlige profil, ikke helt er sammenfaldende med det komplekse og sammensatte og til tider ambivalente erfaringer af forskel og samhørighed, som vores informanter har givet udtryk for,
så peger vores forskning alligevel på et interessant potentiale i musik. Den peger på, at musik udgør et komplekst medie for både direkte interaktion og samhandling, og samtidig formår at danne forestillede fællesskaber og identifikationer, som bryder med tid og sted. Mere konkret peger den også på, at der er et mangfoldigt udvalg af måder, hvorpå i hvert fald nogle af eleverne på Goldschmidts Musikakademi rent faktisk bruger musiks komplekse sociale funktioner til at skabe forbindelser til andre. Og det er både inden for akademiet, men også uden for akademiets mure. Yes. Tak for nu. Ja, då ska jag också börja och få lov att tacka så mycket för och ha fått alla inblandade för att ha fått lov till att vara med på det här projektet som har varit otroligt spännande och givande, inte minst att träffa de andra forskarna i olika sammanhang och redaktionen som har gett ut den här fina boken. Så som ni såg så kanske så min artikel den presenterar en studie av streetdance-scenen i Oslo. Den baserar sig som föregående projekt här på ett etnografiskt arbete, alltså deltagande observation och djupintervjuer med dansare med anknytning till en dansskola som heter Substans. Och i studien undersöker jag dels hur olika sociala dimensioner kommer till uttryck i verksamheten och dels hur de här sociala relationella dimensionerna är kopplade till estetiskt konstnärliga dimensioner av praktiken. Och det korta svaret är att social gemenskap, deltagande och inkludering på olika sätt genomsyrar alla sidor av verksamheten. Studien visar också hur de här sociala dimensionerna är en oskiljaktig del av genrens estetik och de former av konstnärlig kreativitet och skapande processer som kännetecknar genren. Och det sociala är därför inte en tilläggsdimension till det estetiska och det skapande, men en integrerad del av det. Men innan jag går mer i detalj så vill jag bara säga några förklarande ord om streetdance och streetdance-kultur. Streetdance kan ju dels definieras som en genre och att den består av bestämda dansstilar som breaking, hiphop, freestyle, popping, house med mera. Man kan också ta ett historiskt perspektiv och konstatera att de här dansstilarna bland annat har sitt ursprung i informell improvisatorisk gatukultur från olika delar av världen. Och det finns mycket att säga om det, men jag vill också lämna utrymme för ett tredje perspektiv, nämligen streetdansen som en säregen filosofi och kulturell rörelse. Och det här är någonting som mina informanter la stor vikt på, och då särskilt med hänvisning till förståelsen av streetdansen som en oskiljaktig del av hiphopen och hiphopkulturen. Ett exempel är hiphopkulturens så kallade fundamentala värdegrunder som sammanfattas i slagordet peace, love, unity and having fun. I praktiken handlar det om att social gemenskap, inkludering och trivsel kommer först och att andra element följer och formas efter den överordnade principen. Man kan säga att det att delta i kulturen innebär att man förpliktar sig till att ta ett ansvar för att alla har det bra och känner sig delaktiga på tvärs av positioner och ålder. Att det sociala kommer först yttrar sig också i en låg tröskel för deltagande. Och att det viktigaste är att ha kul och umgås genom dansen. Men idealet om citat och vara sig själv och att det ska finnas plats till alla är inte bara ett socialt utan också ett estetiskt postulat. Alla ska känna sig välkomna, men det ses samtidigt som en källa till genrens vitalitet och förnyelse. Och det tankesättet förutsätter en öppenhet där det inte är förutbestämt i detalj vilka prestationsmål som ska nås eller vad som kvalitetsmässigt är bra dans. Man kan istället se på det som en pågående förhandling där den individuella deltagaren har en medskapande roll med utgångspunkt i sina förutsättningar och färdigheter. Och informanterna illustrerar det här med exempel på dansare med fysiskt handikapp som formar sitt eget dansuttryck med utgångspunkt i de förutsättningar som de har.
Och resultatet ses alltså inte som en kompromiss där man på grund av fysiska begränsningar inte når helt upp till en satt kvalitetsstandard, men som ett unikt uttryck och, ett skapande bidrag till genren. Each one teach one är ett annat centralt begrepp som kommer in i bilden här, och det handlar om att alla har ett ansvar för att dela med sig av kunskapen till andra, men också att delning av kunskap är en ömsesidig process där alla deltagare är potentiella kunskaps- och inspirationskällor. Till exempel att, ja, att man hela tiden har något nytt att lära sig, och att källan till nya idéer också kan vara en nybörjare som gör saker och ting på sitt sätt som en professionell dansare, för att säga det lite enkelt. En punkt som jag tycker har varit speciellt intressant är förvaltandet av hiphopens element av gatukultur. Det är ju någonting som vi ofta förbinder med liksom det hårda gatulivet, med inslag av kriminalitet, rivalisering och hur det här gestaltas av enskilda artister. Men i intervjuerna framstår det här, vad kan man kalla för gatuelementet, snarare som något ohögtidligt och icke-institutionaliserat. Ett öppet rum där man kan uttrycka sig fritt och obundet. Och ett socialt rum där man är ömsesidigt uppmärksam på varandra. Men där det grundläggande sett handlar om ett sätt att umgås mer än att man uppträder för varandra eller inför en publik. Och ta utgångspunkt i street culture. Handlar alltså inte om att omfamna gangsterkultur, men snarare att skapa en avslappnad fest eller gatulik atmosfär med fokus på dansglädje och frigörande från ett rätt och feltänkande, och en upplösning av förhållandet mellan scen och publik där alla närvarande är deltagare på lika villkor. Och flera av informanterna är väldigt konkreta på hur viktigt det här elementet är, och då inte bara för trivsel och gemenskap, men också för kreativitet och skapande. Ett av många sådana citat låter så här: "Creativity doesn't come from just sitting down with a pen and paper or thinking up a move. It comes from partying, enjoying music and dancing with people." Så tanken som går igen är att liksom det oformella sociala umgänget genom dansen i sig är ett kreativt rum. Genom att en avslappnad och förlåtande atmosfär ger ett särskilt utrymme till spontant skapande och ömsesidigt delande av idéer, upplevelser, kunskaper och skapande resurser. Så det man kan kalla gatan då, i citattecken, blir här en modell för ett tankesätt och en praktik där ohögtidlig samvaro och lek inte bara utgör inspiration till kreativt skapande, utan snarare är den skapande handlingen. Det leder i sin tur över till nästa överlappande punkt, nämligen kollektivt skapande. Grundläggande sett handlar det om idén att det är alla deltagare tillsammans som formar och definierar premisserna för uttrycksformen. Kollektivt skapande kan också förstås mer direkt som att nya idéer föds genom samspelet mellan flera aktörer. Inte nödvändigtvis som en avtalad arbetsfördelning, men mer som ett informellt samarbete mellan dansare som man umgås med. Ett skapande dialog där man mer eller mindre medvetet tar inspiration från och responderar på det andra gör och stämningen som uppstår. Så här kommer vi igen tillbaka till det sociala och att verksamheten är organisera på ett sätt som underbygger att dansare på olika nivåer och med olika bakgrund samexisterar och ömsesidigt inspirerar varandra. Och i ingressen till den här boklanseringen så står det bland annat, jag hoppas att det fortfarande står det, citat: "Hvordan kan egentlig kunst skapa fellesskap?" Och man kan väl säga att även om min studie belyser den frågan, så belyser den kanske i lika stor grad den omvända frågeställningen, nämligen hvordan kan fellesskap skapa kunst? Och då inte bara i betydelsen hur sociala gemenskaper kan inspirera till eller vara en inramning för konstnärligt skapande, utan snarare i betydelsen att skapandet av konst är en social process. Och att den sociala gemenskapen är en skapande agent mer än en kontext för skapande. Och det finns givetvis, nu hade vi bara några minuter, så det finns ju givetvis utrymme för en kritisk nyansering av allt det jag har sagt. Men jag menar oavsett att det här är det viktiga perspektiv som får, som jag ser det i alla fall, allt för lite uppmärksamhet i både akademiska arbeten och i det offentliga samtalet om konst och kulturpolitik. Så tack för mig.
Tusen takk for muligheten. Nå har vi hørt mange takker. Jeg står jo her på vegne av et forskningsfellesskap, så derfor vil jeg også både takke mine medforfattere, Britt Kamvik, som er også i salen her, og Hanna Ellen Guttorm og Kristina Hetta. Det er klart det er litt paradoksalt å snakke en person for et fellesskap, om fellesskap, men bear with me. I 2008 lanserte arkitekten og kunstneren Johan Nango en idé til et nytt samisk kunstgalleri i arkitekturfanzinen Sami Huksendaida, The Fanzine nummer 3. Galleriet Sami Visovovna skulle, som prosjektets nordsamiske titel indikerer, bestå av en helt streit 80-talls campingvogn, strippet tom for innhold, som stadig skulle ha litt av den folkelige allemannseieestetikken en campingvogn har. Visningsrommet skulle ikke være orientert mot turister eller besøkende i nord, men nettopp være et sted hvor både samisk og internasjonal samtidskunst presenteres for et samisk publikum i Sápmi. Sami Visovovna skulle derfor være et rullegalleri som reiste rundt til steder der det samiske folket samlet seg for å stille ut aktuelle kunstprosjekter og eventer. I fanzinen presenterte Nango en detaljert reiseplan for galleriet i form av et kart og en kalender over kulturfestivaler i Sápmi. Planlagte stoppesteder på det han kalte samefestruta inkluderte blant annet vintermarkedet Jokkmokk, påskefestival i Kautokeino, sommerfestival Riddu Riddu og Markomenno i Skånland, blant annet. Med Sami Vesovovna ville den visuelle kunsten få mulighet til å utfolde seg på sentrale samiske møteplasser. For som Nango tidligere hadde påpekt, er, citat, den samiske festivalen det mest rettferdige og effektive kulturformidlingsorganet vi har i Sápmi i dag. Det nomadiske kunstgalleriet ble aldri realisert, men prosjektet kan ses som et bidrag til den pågående diskusjonen om betydningen av og behovet for kunst- og kulturinstitusjoner som sentrerer samisk språk, kultur, tradisjon og levesett. I tillegg til å fungere som en modell for en samisk institusjonell selvbestemmelse, retter kart over Sami Visovovnas reiserute også oppmerksomheten mot kulturfestivalens viktige rolle i Sápmi. I lys av hvordan koloniseringsprosessene har splittet den samiske befolkningen opp mellom fire nasjonalstater, peker Nangos opptegning av samefestruta også på at kulturfestivalet fungerer som et form for translokalt nettverk av sosiale fellesskaper som binder Sápmi sammen. I forskningsprosjektet OKTA, kunst- og friksjonsfylte fellesskap i Sápmi, har vi med inspirasjon fra nettopp prosjekter som Nangos undersøkt kulturfestivalets rolle som et visningssted for samisk kunst og som et bindeledd i den sosiale infrastruktur og kulturelle økologi i Sápmi. I prosjektet har vi gjort nedslag på tre arenaer, festspill i Nord-Norge i Harstad, Markomenno i Skånland og vintermarkedet i Jokkmokk på svensk side av Sápmi. I artikkel Øvelser i sameksistens, kunstneriske fellesskapsforhandlinger på kulturfestivaler i Sápmi, oi, det var litt for tidlig, retter vi blikket mot kulturfestivalens historiske rolle og funksjon i utvikling av det samiske kunstfeltet. Og vi ser nærmere på hvordan kulturfestivalen fungerer som steder hvor kunst bidrar til å forhandle frem nye fellesskapsforståelser. Artikkel faller i to deler. I første del ser vi nærmere på noen av de kulturpolitiske og kunsthistoriske maktdynamikker som har preget utviklingen av det samiske kunstfeltet, og som er til å forklare hvorfor nettopp kulturfestivalen har en så sentral posisjon i Sápmi. Utover å diskutere nyere forskning om samiske festivaler, gjør vi også nedslag i historien til festspill i Nord-Norge, mer spesifikt, som eksemplifiserer noen av de ganske seiglivede forestillingene og utfordringer som oppstår når samisk kunst presenteres på storsamfunnets arena. Her kommer vi også inn på det er problemstillingen som er ganske påtrengende akkurat nå, at selv om samisk kunst har fått ny oppmerksomhet både nasjonalt og internasjonalt, senest i Venezia, har dette ikke vært ensbetydende med at forholdet for å vise samisk kunst i Sápmi på samiske betingelser har blitt styrket. I kunnskapsdialogene vi har holdt med aktører i det samiske kunstfeltet de siste tre årene som del av prosjektet, har deltakerne vi har snakket med gjentatte ganger påpekt savnet av flere sterke og stabile samisk orienterte kunstinstitusjoner, såsom for eksempel et samisk kunstmuseum. Samtidig har samtalen også pekt på at kulturfestivalet i Sápmi fungerer som en av de viktigste kunstfaglige, sosiale og ikke minst økonomiske infrastrukturene i det transnasjonale samiske kunstfeltet,
noe som også koronaepidemien eksemplifiserte. Og at nettopp festivalet er en sentral plattform for utviklingen av det vi kaller grenseløsnende samiske kunstformer og grenseutvidende samiske fellesskaper. I artikkels andre del zoomer vi inn på to kunstprosjekter av den sørsamiske kunstneren Carola Gran fra henholdsvis Festspillet i Nord-Norge og Markomenno. Først analyserer vi performanceprosjektet Sami Girl Gang, som var en del av festspillutstillingen Native at Home, som Carola Gran kuraterte på Festspillet i Nord-Norge i 2019. Deretter vender vi oss mot kunstprosjektet Samisk Vrede, som Gran utviklet til Markomenno i 2015, og som senere har blitt presentert i andre former og formater, som noen av dere nok kjenner godt i dette rommet i hvert fall, blant annet på Norsk Kulturråds årskonferanse i 2017, som lånte navn nettopp fra Carola Grans verk. Når vi har valgt å se nærmere på disse to performanceorienterte prosjektene, er det fordi Sami Girl Gang og Samisk Vrede eksplisitt adresserer og diskuterer betingelsene for hvordan kunst inngår i og virker på møteplasser der samiske offentligheter skapes og forhandles, ofte i friksjonsfylte møter med norsk majoritetsoffentlighet. I artikkel introduserer vi begrepet servedoigma som et analytisk rammeverk for å undersøke de prosessene hvor kunst bidrar til skapelsen av nye sosiale fellesskap. Dette nordsamiske begrepet har ingen direkte norsk eller nordisk ekvivalent. På nordsamisk refererer jo begrepet servi til noe man deltar i som en forening eller et fellesskap, mens doibma betyr en utførelse eller utøvelse. Servedoibma er med andre ord et aktivt begrep som flytter fokus på forståelsen av fellesskap som substantiv, altså vekk fra noe som finnes og eksisterer på forhånd, til å rette blikket mot det vi kan kalle fellesskapshandlinger eller fellesskapsforhandlinger. Viser dette begrepet som en særlig altså velegnet måte å kunne diskutere hvordan sosiale fellesskap gjøres og skapes gjennom dynamiske og relasjonelle prosesser, og til å analysere hvordan kunstneriske performanser bidrar til å utfordre disse prosessene. Vi ser i artikkel servedoigma som et nyttig redskap også for å kunne nyansere og komplisere eksisterende analyser av den samiske kunst, såkalte identitetsbyggende funksjon, og de etablerte fortellingene om kulturfestivalet i Sápmi, hvordan de bidrar til kulturell og etnisk revitalisering, det som har vært fokus i den eksisterende forskning, i hvert fall mye av den, på kulturfestivalet i Sápmi så langt. Å lese etter servedoigma innebærer altså en lydhørhet og et blikk for de forhandlinger, forskyvninger og åpninger som skapes når forskjellige samiske aktører, språk og uttrykk tar del i kunstneriske fellesskapsforhandlinger. Ved å aktivere det nordsamiske begrepet servedoigma forsøker vi å forstyrre ideen om at det er mulig å foreta direkte oversettelser mellom norske og nordiske majoritetsforståelser og samiske verdensanskuelser, uten at noe går tapt. Ved å undersøke kunstprosjektet gjennom nettopp begrepet servedoigma søker vi dessuten å rette fokus mot kulturfestivalet i Sápmi, som et sted hvor kunsten danner ramme for det Helen Verran vil kalle postkoloniale øyeblikk, som betegner den friksjon og turbulens som oppstår når ulike verdener, praksiser og verdensanskuelser støter sammen. Og i artiklet, derfor i forlengelse av Verran, er vi interessert i å se nærmere på hvordan postkoloniale øyeblikk kan forstyrre etablerte kategorier og normative verdier om for eksempel kunst, fellesskap, identitet og kvalitet, og bidra til å utvide verdensanskuelsen til dem som er involvert. Samtidig kan disse sammenstøtene også være forstyrrende og så ødeleggende at potensialet for at noe åpner seg, lukkes ned og etablerte ordner befestes. Våre analyser av festspillprosjektene til blant annet Carola Gran, det må dere lese mer om i artikkel i boken. Dette er bare en teaser. Men analysene vitner tross alt om at kunsten på kulturfestivalen langs samme festruta både utfordrer og utvider forståelsen av relasjonen mellom kunst og sosiale fellesskap. Prosjekter som Sami Girl Gang og Samisk Vrede viser også hvordan kulturfestivalet i Sápmi kan fungere som et form for samlingssted for estetiske, konseptuelle og filosofiske utprøvninger av hvordan samisk selvbestemmelse og sosiale fellesskap kan artikuleres og forhandles på nye måter. For på Festspill i Nord-Norge og på Markomenno er i hvert fall prosjekter som Sami Girl Gang og Samisk Vrede skapt rom for både diskusjon, friksjon og fellesskapsforhandlinger, som har gjort koloniale dynamikker og forsoningsarbeid nærværende som potensielle problemstillinger og erfaringer i andre og nye offentligheter. Takk. Strålende. Tusen takk til Peter, Kristine, Mats og Mathias for noen utrolig inspirerende og interessante presentasjoner av sine prosjekt.
som også viser tydelig bredda og kompleksiteten i tematikken kunnskapte fellesskap. Neste post på programmet nå, det en samtale med redaktørene Jorunn og Hanne, samt de fire bidragsyterne som vi har nettopp hørt presentere. Og til å leie den samtalen her har vi Louisa Olufsen-Lein, som første lektor i engelskspråklig litteratur ved Universitetet i Oslo, og som også medlem av forsknings- og utviklingsutvalget til Kulturrådet. Så da kan dere ta plass på scenen. Ja, Christer, det setter dere. Ja, sånn kanskje. Hvis dere setter dere ytterst kanskje, og så kan dere sette dere mot midten, sånn vi ser dere ekstra godt. Hvis du setter deg der kanskje. Eller hvis det blir veldig lyst for dem, men det ikke. Det kan... Ja. Ja. Det så utrolig rikt materiale, og så mye å ta av. Men jeg tenkte kanskje at vi kunne begynne litt sånn helt konkret. Så kan vi heller liksom prøve å åpne opp litt etter hvert. Og det kanskje Jorunn og Hanne... Altså, det jo mange, mange, mange forskjellige bidrag her, og masse forskjellige interessante politiske, estetiske, sosiale spørsmål. Men dere har jo også laget en helt konkret bok. Så kanskje dere kan si litt mer om, ja, bare litt om liksom, arbeidsprosessen, og kanskje litt om omslaget, for eksempel. Det har jeg lyst til å svare på. Det siste der, for det sikkert mange som stusser på denne oppgående sol og denne idyllen. Og i hele tatt hva en vil med et slikt omslag. Men det laget av en kunstnergruppe som kaller seg Alt går bra. Og de har reist rundt i Norge fra Kirkenes til Kristiansund. Og møtt folk på barer, på skoler, på pensjonistforeninger og alle mulige slags arenaer og spurt de hvordan deres idealsamfunn skal være. Og ut fra det har de laget 100 våpenskjold, altså 100 malerier i form av våpenskjold, og de har studert heraldikk og brukt den type symbolspråk som heraldikken krever, og laget denne serien som da heter Den norske idealstaten, og denne, akkurat dette våpenskjoldet heter da Forsamlingen. Og det laget de etter et møte i Levanger, og det huset dere ser her, det en gammel skole der Lev Art, som et kunstorganisasjon, holder til, og som lager veldig masse sånne relasjonelle prosjekter i Levanger gjennom mange år. Så der var Alt går bra, møte folk, de skal da komme med forslag til hvordan området rundt dette bygget, som kommunen tenker seg kan bli en park og en møtested, og det endte med at de ville gjerne ha en forsamlingsplass der de kunne møtes til samtaler og diskusjon, og da hadde de altså bygd på den klassiske greske agora. Så vi synes at dette bildet fanger egentlig veldig mange ting, både som kunstnerisk en sosial praksis fra kunstnerne sin side, involvering og deltaking for lokalsamfunnet, og samtidig som lever til en av de casene eller artiklene som også er i boka vår. Også i forhold til den første delen av boka som handler om ambisjon, altså, det speiler også veldig mye mange av de ambisjonene som både er i de politiske satsningene og i de kunstneriske prosjektene som blir presentert, men så er det også mange andre ambisjoner som er her. Når det gjelder hvordan vi jobber med boka helt konkret, så var det jo sånn at det er jo først sånn at vi i FoU-utvalget lager et forskningsprosjekt, og her var det sosiale fellesskap og forskningsprosjektet eller kunst og sosial og fellesskap, og så lyses det ut, og så er det mange som søker, og så er det noen som er så heldige å få være med. og alle de her prosjektene er jo prosjekter som da skulle få lov å være med. Og så har vi rett og slett jobbet i det som kanskje er styrken, synes jeg, som jo er så heldig å sitte i forsknings- og utviklingsutvalget til Kulturrådet, det er jo at vi jobber veldig tett på de prosjektene. Så vi har hatt flere samlinger, seminarer, der prosjektene presenteres underveis, og der vi har mulighet til å da gå inn i dialog om,
om prosjektene. Sånn at vi er tett på fra, fra start til, til slutt her. Og så var det ikke sånn at vi med en gang var, visste at vi var redaktører. Det tok liten stund før vi visste det. Og da ble vi selvfølgelig ekstra på. Men det som kanskje er den store forskjellen fra meg som sitter ellers, og så mange av oss her kommer fra, fra universitetsverden, er jo at ofte der er det sånn at man får et prosjekt, og så har man det prosjektet, og så skal man komme ut i andre enden, og så har man ikke møtt noen underveis som er deltakerne. Så her synes jeg jo det er det som er utrolig spennende, da, at vi får lov å være så tett på. Og så er det jo det som er utfordringen da, kanskje, at prosjektene er så ekstremt forskjellige, fordi vi jobber så tverrfaglig i våre forskningssatsninger. Så styrken og svakheten ligger på en måte der, og det er kanskje den største sånn redaksjonelle arbeidet med å finne de her tre områdene som boka er satt opp av. Da. Det tok litt tid før vi kom dit. Men jeg vet ikke om du, Jorunn, vil si noe mer om det sånn praktiske. Jeg tenker det var svar på spørsmålet. Ja, ja, det var klart. Men i den introduksjonen deres, så ja, det er noen ting dere er opptatt av å fremheve, da. Og en av de tingene, i hvert fall som jeg leste det, var at dere var litt opptatt av å si tydelig at fellesskap trenger ikke å bare være basert på konsensus. Og det virker som er liksom noe som er litt sånn bærebjelke, kanskje liksom i innrammingen av dette her, da. Kan dere kanskje si litt om hvorfor dere ville si det så tydelig, eller hvorfor det har fått en så tydelig plass i prosjektet? Og så kanskje dere andre har noen tanker om hvorfor det har vært liksom viktig i deres arbeid. Ja, jeg tror, altså det har vel litt med at ordet fellesskap så veldig lett assosierer til noe veldig positivt i form av at da er alle enige, da er alle felles forståelse, felles verdier. Mens når du skal ha dette litt overordnet samfunnsmessige perspektivet på dette for hvorfor det er viktig for demokratiet at vi arbeider med fellesskap, så er det jo like viktig at det innenfor dette fellesskapet skjer brytninger, at en er bevisst på at hver gang en skaper fellesskap, så er det også noen som føler utenforskap. Og hvordan arbeider en med den der liksom mer at vi snakker ikke om stabile, faste, lukka strukturer, men vi snakker om dynamikker, vi snakker om at friksjon er bra, at uenighet er bra, men selvfølgelig kan det bli så store motsetninger at samfunnet faller fra hverandre. Det er jo sånne farer en ser i dag med ekkokamera og alt dette. Altså hvordan skaper en arena der disse, der en har et eller annet felles, for eksempel at en vil et samfunn sammen, for eksempel, men vi er uenige. Hvordan lærer vi oss å forvalte den type? Det synes jeg en rekke av disse prosjektene handler om. Og hvem tar definisjonsmakt handler det selvfølgelig også om å lage disse grensene og mekanismer og sånne ting. Så det var veldig viktig for oss å ikke få en sånn harmoniserende tenkning, og det synes jeg jo mange av disse prosjektpresentasjonene her kom så godt fram, samtidig som jeg ble helt nesten litt slått ut av hvor mye vekt dere la på glede. Som jo også er en kjempeviktig del av hvorfor vi ønsker å være sammen, og hvorfor det også kan være veldig gledesfylt å være uenig, fordi det gir liv, ikke sant? Og det synes jeg også kom så godt fram i innledningene dere, så, men det er sikkert noe dere kan utfylle flere her, eller kanskje du vil si. Ja, jeg tenkte også at en av de andre tingene som vi kanskje har vært opptatt av, det er jo at kunsten kan masse, men den kan ikke alt, eller at den kan ting litt, og så kan den det ikke nødvendigvis hele tiden, eller ikke sant, og det synes også spesielt Kristine sitt bidrag viser så fryktelig tydelig, at det kan være et midlertidig fellesskap som oppstår, som er ferdig med en gang kunst, eller samspillet da, for eksempel er ferdig, eller det kan, fellesskapet kan peke på utenforskap, eller, så det komplekse har vært veldig viktig for oss å få frem, og også i forhold til en del av den sosiale kunsten, og at den har nettopp vært kritisert for at det å komme sammen er på en måte ikke nok i seg selv, da. At det er ikke nødvendigvis fellesskap, sånn at, eller at konsensus, det snakker vi også ofte veldig om i forhold til det norske samfunnet, ideen om konsensus, at det er den som er at, fordi hvis det ikke er konsensus, så er det på en måte ikke fellesskap da. Så det er flere ting som kommer sammen i den ideen da, om uenighetsfellesskap eller produktiv friksjon, og de ulike begrepene vi bruker da i innledningen. Mm. Peter, hadde du noe der? Ja, jeg vet ikke om den fungerer den her, jo det kan vist. Det var bare en lille overvejelse, fordi undervejs, det har været en meget lang proces, og vi har fået rigtig mange gode kommentarer undervejs.
For eksempel skulle jeg være noe mer teoretisk, og det ville jeg også veldig gerne, og jeg ble da også oppmerksom på, da jeg selv liksom hørte jeres andres flotte opplegg, at jeg var fullstendig uden teorier. Men det har jeg så taget til mig, liksom alle de andre riktig gode, og det mener jeg virkelig, riktig gode kommentarer. Det har vært riktig, riktig spennende underveis. Så måtte jeg jo studere noen teorier om fellesskap, og det gjorde jeg så. Og noe der har opptaget meg riktig mye, det er at der er også teorier der sier at fellesskap er det vi ikke har. Fordi i sånn en mye amerikansk sosiologisk forstand, så har vi et fellesskap. Men sånn er det måske slett ikke. Det der er felles, det er jo det jeg ikke har. Det er det jeg deler med jer andre. Det er det jeg gir til andre. Og det synes jeg var litt svært å forstå, men jeg har jo lest Hegel i sin tid, da jeg forsøkte å studere filosofi, og det gikk også sånn at jeg skiftet fag til psykologi, men det er en annen historie. Men der fikk jeg også lest at Hegel sier at det vi streber efter er det vi ikke har, det er det vi mangler. Og Lacan, psykoanalytikeren, der kan få alt til å lyde meget besværligt, han er sånn sett meget klar når han sier at det vi begærer er det vi ikke har, det er det vi ikke er. Det er en mangel, det er et fravær. Jeg synes det her, det er så inspirerende, at fellesskapet er ikke en eiendom jeg har, det er ikke en eiendom, det er noe jeg gir til noen andre, det er noe jeg gir til fellesskapet. Og det leste jeg så faktisk, det kan være du kan si noe om det, så leste jeg noen undersøkelser av noen samiske kunstnere, der sagde, når man har fått en gave, et talent, så har man fått det for å gi det fra seg. Man har fått det for å gi til andre. Det synes jeg er en veldig smuk definisjon av fellesskap. Men Kristine, i din artikkel så snakker du om musikalsk harmoni og sosial harmoni. Og måten du på en måte forklarer at det kan overlappe, men det kan også ikke overlappe, ikke sant? Og det er jo det du ser i det caset ditt da. At ja, musikk kan bringe folk sammen, alle har musikk felles, men så er det jo også ekskluderingsmekanismer og sånn der også. Kan du si litt mer om det? Ja, det kan jeg godt. Det går litt inn i det jeg sad og tenkte på da I begynte å snakke også, som måske også er relevant i denne her sammenheng, nettopp de der forskellige lag av å forstå fellesskap og forstå hvordan fellesskap brukes også i politiske sammenheng, fordi der er nemlig forskellige nivåer. Vi er jo alle sammen forskere og sidder og studerer fellesskap og kan gjøre det hele komplekst og kan gjøre det svært og sammensatt og ambivalent og det hele. Men for de folk der sidder og laver prosjekter, så nytter det ambivalente, det komplekse, ikke alltid for å formidle til å gjøre de forskjellige ting. Og det er der hvor er sånn noe som for eksempel å italesette prosjekter som både musikalsk og sosiale, harmoniske, kan være en fordel i politisk øyemed. Og det synes jeg er verdt å ha med i denne her sammenheng, at det er forskjellige nivåer å bruke begreper som fellesskap og konsensus omkring fellesskap på. Men hvis jeg kommer ned i det der med det musikalske, harmoniske, så er det jo tit denne her litt romantiserede forestilling om at fordi man spiller sammen, fordi man synger sammen, og det kender vi jo alle sammen, det er jo nemt å synge sammen, det er meget nemmere å synge sammen enn det er å tale sammen, for eksempel, så skapes der et fellesskap som er naturligt. Men et av de vores pointer er at det kan ikke oversettes nødvendigvis som at bare fordi man musiserer sammen, at man så nødvendigvis har et fellesskap som også er socialt harmonisk. Men samtidig er det den her italesæt af det, at det er et politisk aktiv å kunne si de forskellige ting. Så der er noen forskellige nivåer der som også er interessante når man taler om det, mener jeg. Nei, det er bare fem på det. Hopp inn alle sammen når du vil hoppe inn. Satte du på den, eller er den på automatisk? Ok. Ja, nei, veldig. Jeg må bare passe på å skynde meg opp med handen innan det blir for mange tråder å holde reda på. Det er redan nok. Men jeg startet med dette med konsensus, eller liksom forestillingen om at en gemenskap nærmest defineres som at det finns en konsensus, i alle fall at det er en underliggende premiss. Jeg tenker kanskje at det henger sammen med liksom ideen om et hva skal man si, at liksom gemenskapen er normativt deskriptivt definert, at det er, ja, du var inne på dette med gemenskap som substantiv, og kan man kalle det for verb, eller i alle fall et performativt gemenskapsbegrepp, som jeg tenker er en viktig diskusjon, eller interessant diskusjon å ta utgangspunkt i når man diskuterer, for at
i ett, vad ska man säga, prototypiskt exempel på ett normativt konsensusbaserat gemenskap, så är det ju, så flyttar man ju friktion och oenighet, eller man placerar det utanför gemenskapen för att det blir exkluderat. För man har på något en satt definition av vad gemenskapen ska vara. Och jag vet inte om man kan dra det in till en orkester som där medlemmarna blir satt samman till att göra ett eller annat. De har inte valt det själva nödvändigtvis, så de har kanske begränsat medbestämmande över vad som ska ske i den gemenskapen. Så jag tänker att om man tar implikationerna på allvar av det här, jag kommer inte ihåg vad begreppet hette, men alltså det här där gemenskap både är har ett element av substantiv, men också det är någonting som utförs, det är ett performativt eller processorienterat eller ja, vad man ska kalla det för, så är ju gemenskap en konsekvens av mänsklig samvaro mer än att det är ett i utgångspunkten givet konsensusbaserat socialt rum som man ska passa in i eller inte passa in i. Så det har väl alla vi kulturarbetare upplevt att det liksom ligger mycket potentiell konflikt och potentiellt utanförskap och exkluderingsproblematik i en gemenskap som är väldigt tydligt och rigid definierad i utgångspunkten. Att antingen passar man in det eller också gör man det inte. Men om man drar det väldigt långt till andra änden så är ju gemenskapen bara några frön i utgångspunkten, och så blir det någonting som konstitueras genom den mänskliga samhandlingen. Och det är ju lite grann det idealet som de här dansarna som jag intervjuat arbetar efter. Nu betyder inte det att det är konfliktfritt, men det betyder att man har en slags filosofiskt grundad princip om att man ska låta gemenskapen växa fram nerifrån och upp, så att säga. Liksom. Så, ja. Ja, men ja, det var en ting som jag lurte på som jag ville stille alla spørsmål om, och det är att dere har tatt for dere forskjellige typer fellesskap. Men hvordan opplevde dere, liksom, eller hvordan ble dere møtt av de fellesskapene? Altså, hvordan følte dere at deres posisjon i forhold til det dere skrev om påvirket liksom, hvordan dere skrev? Fordi noen kan jo altså, det finnes jo de som vil skrive om fellesskap de føler seg en del av. Og så er det andre som vil se på det mer sånn vitenskapelig fra et outsider-perspektiv. Liksom, hvordan balanserte dere det? Eller, hvordan opplevde dere det? Så kan jeg kanskje starte med det. Men det er jo et viktig spørsmål. Altså vi i vår forskningsgruppe, vi har jo arbeidet med en spesifikk kolonial kontekst, kan man si. Altså Norge er jo, i hvert fall fra mitt, for å snakke for meg selv, jo stadigvæk en form for settler, eller bosetter koloni, som fortsatt har en kolonial relasjon til Sápmi. Og når man jobber så med samiske spørsmål, som nettopp har vært jo en samisk historie, som har vært så sterkt preget av et ganske voldelig fellesskapsprosjekt, som da ofte kalles fornorskning, en form for tvangsassimilasjon, så er det klart at der er det noen utfordringer som ligger bare i møte mellom majoritet og minoritetskontekster. I vår forskningsgruppe så er vi jo, har vi vært en sammensatt gruppe, er den, på en måte den norske settlerforskeren, og så har vi tre samiske forskere, og det har klart vært en enorm viktig ting fra start, at vi har hatt, og vi forsker i gruppen, har vi forskjellige språk, noen har nordsamisk som første språk, jeg har jo norsk, selv om alle tror jeg snakker dansk nå, at jeg har bodd så lenge i Danmark, men så vi har jo mange forskjellige altså utgangspunkt hvor vi ankommer til problemstillingen. Så på en måte har vi jo vært veldig opptatt av nettopp altså at situeringen betyr noe, også fordi forskning, altså hele den tradisjonen, den praksisen som på en måte en vestlig forskningsbegrep bringer med seg når man kommer inn i en samisk kontekst, det er også fylt av spøkelser av på en måte kolonial maktutøvelse som ligger i det. Så vi har på en måte hatt en tilgang fra start, at vi ville dels at forskningen skulle ha en tettere relasjon til de måtte, fellesskapene vi inngikk i. Så en ting er det en artikkel vi har utgitt her, men noe annet er at når vi har gått inn på festivalet, så har vi hele tiden tenkt at vi skal aktivt gjøre ting på festivalet. Vi skal ikke bare stå passivt og kikke på, vi skal prøve å bidra til festivalet, sånn at også det er tettere mellom måtte, innsamling av viten og output. Sånn at vi har arrangert det vi har kalt kunnskapsdialoger på alle festivaler, hvor vi har prøvd å gjøre forskningsprosessen mest mulig transparent. Og på den måten at vi både har hatt intervjuer eller samtaler på alle de tre arenene vi har gjort. Vi har skapt forskjellige prosjekter i samarbeid med kunstnere på alle arenene. Og på den måten har skapt et sted hvor på en måte noe av forskningen skjer også i praksis. Og på den måten forhåpentligvis også vil ha kunnet bidra til
til å på en måte etablere noen andre former for flyktige fellesskap på de festivalene. Så på den måten har vi jobbet, tror jeg, på flere nivåer for å prøve å i hvert fall både snakke om og reflektere over de friksjonene som ligger i forskerposisjonene, og at vi har forskjellige posisjoner innen de gruppen. Men også forhåpentligvis å bryte litt ned de grenseflatene mellom at forskere kommer som noen sånn parachutes og lander og gjør noe, og så publiserer man det langt vekk fra de fellesskapene som man så forsker på. Så på den måten tror jeg vårt prosjekt er, har i hvert fall forsøkt å være litt mer sånn uryddig på den måten, i en produktiv forstand. At vi har prøvd å bidra til samtaler på flere steder. Og at den artikkel som her er på en måte ett eksempel, mens mange noen av de andre tekstene vi har utgitt har vært dialogtekster. Og det at vi selvfølgelig insisterer på å skrive sammen hele tiden, på tvers av språk og posisjoner, at det i seg selv også peker på noen av de utfordringene. Ja, det er spennende det du sier. Det min, eller sånn det, jeg tenker litt på det du sier med glede også. Hvis du sier at du, liksom, du var på festivalen og du måtte deltok, og så tenker jeg sånn, hvis du skal beskrive hva som driver de fellesskapene med sånn, når det gjelder, hva skal man si, entusiasme da, eller engasjement, så er jo også det noe man må på en måte, hvordan får man innsikt i det da? Men hvordan var det for deg når du var og observerte disse liksksom pedagogiske eller liksom musikkskolesituasjonene, liksksom var du flue på veggen, ble liksom, fikk du god kontakt med folk, hvordan fikk du liksksom informasjonen? Det var en meget annerledes prosess vi kom inn i, selvfølgelig, enn ja, det var noen andre konflikter der var i spill, og man kan si vi kom som med tre forskjellige roller. Finn Holst hadde lavet noe følgeforskning, så han kjente rett godt til de problematikker var der, og var rett meget i dialog med noen av lederne, hvor Kim og meg i høyere grad kom, de to andre der var en del av forskningsprosjektet, i høyere grad kom utefra. Jeg gjorde det, kan jeg nå tale på vegne av meg selv, tror jeg, i denne sammenheng. Jeg gjorde det at jeg i høy grad prøvde å delta i hverdagen hos de forskjellige, i den hverdag der var på akademiet, og fikk meget hurtig en rolle, som man jo tit gjør som antropologisk forsker, som hva vil jeg, oppvasker, vi var på lejeskole, der var med til å putte børn, alle sånne noen forskjellige ting, hvor at jeg ble posisjonert i noen forskjellige roller. Kim var også inne og medvirke til å lave noen forskjellige musikalske oppsetninger ved å spille klaver og sånn. Så på den måten fikk vi jo meget mer en lærerrolle og en voksenrolle i forhold til børnene. Så på den måten var det jo en annen kontekst vi var i, og det var en institusjon, det var en pedagogisk institusjon, og vi fikk meget hurtig pådelt rollene som pedagoger på linje med de andre pedagoger. Så på den måten var maktforholdet annerledes, og det var noen andre problematikker der var i spill, som også handlet om børn, voksen, selvfølgelig ledelse og forskerblikk, som vi så kom fra. Og vi har også haft flere dialoger med ledelsen underveis, og vi skal også ud og lave en workshop på stedet for ledelsen og lærerne her i efteråret. Så det er noen andre problematikker der er i spill, men det skaber forskellige måder at positionere sig på. Jorunn, hadde du noe du ville tilføye? Ja, men det var egentlig bare for å fortsette på den digresjonen du la opp til i stad, om disse festivalene og gleden, og som også Mathias liksom så vidt berørte. Og det er nemlig en artikkel som er helt sånn generell i denne boka, om, som diskuterer ulike former for fellesskap og teorier, og det er en sosiolog som heter Aksel Tjora, som har skrevet, han har også skrevet en egen bok som heter Hva er fellesskap, som vi har hatt litt som utgangspunkt. Men han kommer med et begrep som for meg ble veldig opplysende. Han kaller det emosjonell energi. Og det går, da er vi ikke på fellesskap, men på hva kunst kan. og det er særlig sånn som oppstår i festivalkulturer som han har undersøkt, da, at det å være på en festival, når du liksom har lært, fått kompetanse på å være på festival, så siste dagen, da sitter du bare og gleder deg til neste år, når du skal på samme. Altså at det mobiliserer opp en sånn energi å være i det fellesskapet som det er å være på den type arrangementer, og som du liksom bygger videre på i din interesse for dette. Og jeg synes den der troen på den emosjonelle energien som kunst kan utløse, den synes jeg var veldig godt beskrevet i det caset som han trekte fram der, da, og som jeg er sikker på du har erfart på dine festivaler, og som vi sikkert alle sammen har opplevd på i konserter og andre kunst-kulturting vi deltar i. Så, det var litt en digresjon i den akkurat i forhold til ditt spørsmål. Men Mats? ja, det er fortfarande den frågan. Er det en ny fråga? Det er en ting som du skriver om som jeg synes er veldig spennende.
Og det du snakker om ikke sant, at vi snakker om på en måte kunst, ting som tilhører på en måte tradisjonelle kunstbegrepet, men også estetiske praksiser da, som, har, som, som på en måte kan defineres som kunst, men også opererer litt utenfor det vi tradisjonelt beskriver som kunst da. Fordi det foregår på gata eller i andre på en måte sosiale settinger da, utenfor institusjoner. Og så spør du, altså hvordan kan man kulturpolitisk støtte sånne uttrykk? Altså hvordan kan man støtte sånn som street dance? Uten, jeg tror du sier, uten å overorganisere. Det var et veldig interessant spørsmål. Kan du si litt, sånn, litt mer om hvorfor du synes det er et viktig spørsmål? Ja, det kan jeg så lenge jeg slipper å ha svaret på det. Da må jeg bli kulturminister i så fall. Nej, jag tycker att det är ett viktigt spörsmål för att det finns ju alltså det finns ju en rad subkulturer som man lite slarvigt kan placera under gatukultur då eller liksom livsstilsidrott. Det finns många begrepp som liksom går under det och liksom det jag omtalar som institutionalisering är ju till exempel när du får snowboard på OL och den typen av ting, alltså att när en liksom till synelatande fri gatukultur då ska in i en ramme. Mm. Och det är ju lite det vi snackar om här också, att för att liksom gå hela löpet med att liksom söka pengar till ett upplägg för att så förutsätter att man till exempel då har ett undervisningsupplägg, att man har en tydlig definierad ramme för den verksamheten och kriterium för vad det ska till för att man har lyckats med den. Och en uttrycksform som insisterar på den här friheten innanför vissa rammer, men där rammerna också är liksom gräsrotstyrt då. Mm. Det kolliderar lite med den principen. Så det är väl det som är att det är en viktig fråga. Och då ska man ju lägga till som en viktig kontext här liksom att en dansskola som får stöd och som har höll jag på att säga formellt upptag av elever och så vidare är ju per definition en institutionalisering av i det här tillfället street dance då, eller liksom gatukultur. Så då är det ju spörsmålet och det som jag tror att du frågar om, alltså att hur får man till det på ett sätt som kan bevara en del av de här elementen liksom, och det tycker jag att man kunde gått vidare med, höll jag på att säga. Det här var ju en artikel, men jag har ett ganska rikt material som skulle kunna tas vidare i den riktningen, att hur jobbar man liksom rent pedagogiskt för att bevara det här elementet av liksom kollektivt medbestämmande, kollektivt skapande, liksom det här att man helt konkret då, så är det ju liksom att man arrangerar avslutningsföreställning som en mer som en fest där liksom man dansar samman och bytte på och tar ett solo och liksom att man tar en del såna grepp då för att liksom dra det i den riktningen. Så jag vet inte om det är svaret på frågan, men jo, du spurte varför det är viktigt. Ja, det är ju säkert att det är viktigt för alla, men med utgångspunkt i att man tycker att den här typen av kulturuttryck har en stor värdi. Och det ligger ju, som du säger, liksom i utkanten av det etablerade konstbegreppet i den grad man menar det. Så är ju på en måte en överinstitutionalisering närmast en trussel då, mot sådana kulturformer, så därför är det ett viktigt spörsmål. Ja. Det var ett långt svar utan att jag svarar helt. Tack. Jag bara tänkte, Peter, du det ligger liksom lite upp till det Mats snackade om, alltså det med självorganisering. Och dere har ju varit inne som ett forskerteam, men också en konstnär inne i projektet, och dere har dratt igång några processer, och så snackade du om nog om att man är i det samhället som dere har varit inne och jobbat med, så är man nog i gang med någon processer, så jeg bare lurer på hvordan forholder dere til det, og ja, kan du si noe mer om det? Ja, altså det er riktigt, og det der jo altid ligger i det, det er hvis man er med til at sætte noget i gang, så gør man det sammen med nogle andre, og så må man anerkende den selvbestemmelse, der ligger i det, og det vil sige, at man er jo sådan set bare en dialogpartner i det system, man så bliver en del af. Og det synes jeg er en vigtig forskerposition. Den kan være lidt svær, fordi altså, hvad er data, hvad er dokumentation, hvad er narrativ, og hvad er fortællinger om det, der sker, og hvem skal fortælle hvad om hvem. Og noget i hvert fald, fordi det er jo også sådan en sætler,
situation, vi har haft, og det er jo en kolonihistorie i Grønland, som sådan set har varet indtil for ganske nylig, i hvert fald i det sådan større perspektiv, og som jo på rigtig mange måder fortsætter i mange måder den måde, man opbygger uddannelse på, socialt system osv., osv., som ikke er stedsligt forankret. Og noget af det, jeg også har tænkt meget på, det er, at nu siger man i den meget store kritik af sådan settlerfilosofi og sådan noget, så siger man, at vesteuropæisk videnskab er at tænke i abstrakte begreber. Men altså, det er vel også meget godt. Men på den anden side skal vi også tænke i stedslige. Så jeg tænker, at vi kan bidrage med meget, og jo mere åben vi ligesom er over for nogle nye tanker. Så jeg tænker meget, min forskning går egentlig ud på lidt trist at nedbryde faste begreber og sige, kunne man se det her helt anderledes? De her portrætter i dag, jeg tænker, jamen, giver det mening at sige, her har vi nogle mennesker i Grønland? Eller giver det ikke mening? Giver det, altså alle de her binære, tror jeg det hedder, koncepter, så er du white settler, eller også er du oprindelig folk, eller hvad med de tusindvis af mennesker, stort set os alle sammen, der lever ind imellem? Altså, jeg er sådan set stolte af alle de måder, jeg kan definere mig selv på. Så jeg tænker, vi skal i hvert fald ikke lade skrive af, at der er noget vejen med nogle af dem, men vi skal selvfølgelig gøre dem bedre og forbedre dem, inden fra det fællesskab, vi så er i. Og jeg læste på et tidspunkt en, der sagde, og det har jeg, sådan tænker jeg også, en australsk kunstner og forsker, der sagde, det handler ikke om, hvem du er, eller hvem du ikke er. Det handler ikke om at positionere hinanden på den måde, men det handler om at sige, hvad er det, vi undersøger? Og det, min forskning egentlig handler om, det er, hvad er ulighed? Hvordan skabes ulighed? Hvordan kan vi komme ud over uligheden? Hvordan kan vi give chancemuligheder for alle? Hvordan kan vi sørge for, at de kollektive rettigheder og menneskerettigheder osv. faktisk opfyldes for alle? Så på den måde er det en praksisforskning, som ikke beskæftiger sig med, hvordan identificerer du dig som person, men hvordan forholder vi os sammen til ord som solidaritet, ligeværdighed, oprindelige folks rettigheder osv. Så det er sådan lidt en decentrerende måde at forstå det på. At det, ligesådan med forsker, der er en, der forsker, og nogen, der bliver forsket i. Sådan tænker jeg det heller ikke. Der er nogle udfordringer, som vi sammen forsøger at skabe en viden om. Jeg ved ikke, om du har svaret. Ja. Men ja, dere, i introduksjonen deres så prøver dere også å forklare at, ikke sant, at dette her er et prosjekt som dere har hoppet med noen år, men det er jo også en som større sosial sammenheng rundt da, og det er liksom noen større, hva skal man si, tendenser eller ting, liksom trender eller endringer da, som man har sett i kunst og kulturen da, de siste år, liksom, ja, du sier kanskje tilbake til 90-tallet, og så kanskje enda mer i det siste, som er det dere beskriver som den sosiale vendingen i kunsten. Hva er den sosiale vendingen, tenker dere? Liksom, hva refererer dere til når dere bruker det? Og hvorfor tror dere at det skjer? Hvorfor? Det var jo et veldig stort spørsmål. Nei, og det blir veldig enkelt å si at 90-tallet, man må som si et eller annet, men det går jo veldig mye lenger tilbake enn det, men, og det er jo mange ting som kommer sammen, men hvis man skal si 90-tallet, så er det jo spesielt innenfor bildkunsten at man for eksempel snakker om relasjonell estetikk, at man slutter å gjøre verk, egentlig, og hvis man skal si det enkelt, og kommer sammen, og det at man kommer sammen, det er kunsten på en måte da, i et rom eller på et fysisk sted. Og så har på en måte det samtidig skjedd en sånn oppløsning da, av både sjangre og begreper og så videre. Og hva det store bildet der er en del av. Jeg tenker hele tiden på en måte at vi går tilbake til et eller annet som har vært, at vi på en måte vi har vært innenfor en veldig spesialisering i en sånn, innenfor i Europa, da, innenfor fra renessansen og frem, og så er vi på en måte, men da må man vel se veldig stort på det, og så er vi på en måte, går vi liksom vekk fra det igjen på en eller annen måte, og ting begynner å filtre seg inn i hverandre igjen, og vi er opptatt av innfiltring og se ting. Også fordi vi får vite mer og mer om biologi. Vi får vite mer og mer om at ting henger sammen, at mageinnhold henger sammen med følelser, og at, ikke sant, og at vi kan ikke lenger
vi kan ikke lenger liksom, vi, og at mennesker, vi henger faktisk ikke sammen, vi er bare en noe som flyter rundt. Og det gjør jo at mange ting har endret seg i måten vi forstår og tenker om det å være i verden på da. Og at relasjoner mellom ting, og ikke bare mellom mennesker. Og det har vi ikke snakket så mye om her, men det er vel kanskje, hvis man skal se enda videre på det, og det er jo en artikkel i boka som også ser liksom på omgivelsene, og Peter snakker litt om det også, forholdet mellom mennesker og omgivelser, med hvordan også fellesskapene, altså de materielle forutsetningene for fellesskapene, og de mer enn menneskelige forutsetningene for fellesskapene, som vi ikke har snakket så mye om her, men som kanskje vil være en sånn, side videre prosjekt, da, selv om det ikke er fokus i det neste prosjektet. Vet ikke om, Jorunn, du vil si noe mer? Ja, altså, nå er jo vi begge kunsthistorikere, så det blir jo veldig lett at vi henter eksempler derfra, men vi jobber med veldig forskjellige typer kunst, og jeg er veldig objektfiksert. Selv på. Så jeg er ikke så i den sosiale vendingen som Hanne. Det er klart at fordi dette prosjektet ser mer på hva dette kunsten kan, og på de sosiale dimensjonene, så blir det til at den får et fokus på den. Vi kunne skrive en helt annen bok om helt andre retninger, fordi det er så mye som skjer parallelt eller forskjellige ting som lever side om side. Men hvis jeg skal velge et eksempel som ikke er fra billedkunsten, som er dekket i boka her, så er det jo en sånn myte omkring dikt, at det er liksom en sjanger som har mistet helt feste, fordi det er ingen som låner diktbøker på biblioteket. Men de viser jo hvordan diktet lever som bare det på ulike arenaer, som slampoesi, som poesifestivaler, altså i forskjellige typer for framføringspraksis omkring lyrikken. Og det synes jeg er noe av det spennende som kommer frem her, at det er jo litt mer at du finner det du ser også, ikke sant? Og greier du å gjøre opp med dine egne myter eller forestillinger eller fordommer, så lever det kanskje på helt andre arenaer det du trodde hadde forsvunnet. Så jeg synes at noe av det som har vært så fint med dette prosjektet er at vi har liksom sett på kunsten fra en annen vinkel enn bare liksom verksproduksjonen eller på de institusjonaliserte, altså liksom museumsamlinger eller galleri eller konsertarenaen, og funnet disse andre rommene som kunsten erobrer og utfolder seg på, og derfor får et mye rikere bilde hvis du legger det sammen med alt det som allerede er institusjonalisert. Deg først, også deg på. Men bare litt for, nå er jeg også jo kunsthistoriker, for å følge litt opp på det der med den sosiale vendingen, for det er klart at, at sosiale vendinger brukes ofte som en diskusjon på hvordan kunstnere har vendt seg mot det sosiale som et undersøkelsesfelt. Og på en måte kan man jo også nok si at ofte handler det kanskje mer om at kuratorer og kunsthistorikere plutselig begynner å vende seg mot noen kunstnere som gjør noe. For det er klart at spørsmål rundt sosialitet og kunst går mye lenger og har alle mulige forskjellige historier, og at det er en tendens til altså, gjennom på en, måte, en kunsthistorisk og kuratorisk på en måte, praksis å skape noe for trender eller hyper. Noe av det som har vært interessant for oss, det er at vi har kikket på kulturfestivalet som en arena. Det er fra et kunsthistorisk perspektiv har kulturfestivalet, spesielt i nord, vært grunnleggende så å si helt ignorert fra det kunsthistoriske fokusfeltet. Og at utrolig mange prosjekter som har blitt gjort i nord, blir ikke skrevet inn i kunsthistorien, er nærmest helt usynlig før de samme kunstnerne blir løftet frem i sør, i Oslo og Bergen. Og Venezia. Og det er klart at nå har vi arbeidet med samisk kunst mer spesifikt, og nettopp som jeg nevnte litt i opplegget, har det vært mye fokus siden 2017 på samisk kunst i Sør-Norge og internasjonalt. Men det er morsomt når man sitter og leser for eksempel diskusjoner rundt festspill i Nord-Norge i 1981, hvor de hadde det en for samisk tema, fokus. Da står jo det masse om de store gjennombruddet for samisk kunst. Altså samisk kunst kan oppdages, og så kan det glemmes, og så kan det oppdages igjen. Og det er mange historier rundt det, og det er mange vendinger mot, og det er vendinger vekk. Og spørsmålet er på en måte, hvem er det som får lov å få makten til å definere hva som man vendes mot, og hvordan de vendingene skjer. Og det er klart at der er jo vår artikkel prøver jo å peke på både, ja, noe av den gleden, men også den gleden har innimellom også en bakside, at det ikke nødvendigvis er ensbetydende. Altså synlighet, det ikke nødvendigvis er ensbetydende med en redistribusjon av makt og av form for narrativ suverenitet. Altså at folk og urfolk og samiske folk selv kan få lov å definere de rammene og de historiene. Det er ikke, der er vi fortsatt lang vei å gå. Og det kan vi godt vende oss litt mer mot den type maktproblematikk som blir ved.
Ja, det passar bra, för det är ju en annan typ av social vändning. Jag tänkte starta på detta med den sociala vändningen och sociala aspekter mer generellt i konst och estetisk praxis. Alltså, det handlar ju som så mycket annat om begreppsdefinitioner och makt över begrepp och begreppsdefinition. Jag har ju, som du nämnde, jobbat med vad man kallar för ett utvida konstbegrepp, eller tänkt jobbat brett i förhållande till konst och estetisk praxis, och studerat folkmusik och traditionskultur och sådana saker. Och ur ett sådant perspektiv så skulle man ju en alternativ förståelse av den socialitet och den sociala vändningen skulle kunna vara att det går helt i motsatt rättning, för att på många av de här fälten så ser vi en tilltagande professionalisering, både på arrangörssidan, på kuratering, på utövarsidan och på kunstnärssidan. Och det är ju en slags avsocialisering av fältet, av kunsten. Alltså att man placerar fler som publikum och någon få som kulturproducenter. Och det är ju på en måte, det blir vanskelig att kuppa det här begreppet från kunsthistorikerna, för de är så starkt representerat, men alltså det är på en måte... Men alltså i förhållande till diskussionen runt den sociala vändningen så är det ett helt annat perspektiv då. Jag tycker det var ett väldigt spännande perspektiv. Mm. Och jag syns, ja, det var, ja, det är väldigt intressant, men så tänker jag att oavsett, så kan du se att i alla fall i ditt, Mattias, det som jag syns är så spännande med ditt projekt är att du visar ju att det finns ju en stor kulturell dimension, ikke sant? Och det finns ju inte egentligen bara ett kunstbegrepp. Och när det på något sätt blir en sån, vad ska man säga, en kunsthistorie da, så vil det jo alltid være en fortelling om hva som kommer først og hva som kommer etterpå, mens hvis man ser på andre språkgrupper eller andre kulturer eller andre områder, så kanskje det ser annerledes ut. Men kanskje jeg kan likevel hevde at det er en litt større bevissthet om at det ikke bare finnes ett vestlig kunstbegrep, ikke sant? At det har åpnet seg litt opp, og at da har det også kommet inn en del kulturer eller subkulturer da, som er community-based, da, fellesskapsbasert. Men det var et veldig godt poeng, som å si at det er ikke sånn, det er jo ikke sånn linjært, det går i sånne bølger. Men ting legger seg på en måte også opp på hverandre, ja. Eller altså det lag, eller det ting, og den institusjonelle, det veldig verksbaserte, lever jo virkelig best velgående, og Venezia var jo kanskje et eksempel på det, for eksempel på Biennalen, det var veldig på en slags verksorientering, så det er jo kjempekomplisert, og veldig, altså, kunsthistorien i seg selv har jo gjort ting asosialt. Altså, det er jo derfor det blir kunsthistorie. Og så kan du si det som ikke ble kunsthistorie, det skal nå avkontekstualiseres og bli liksom autonomt da, på en måte. Men, ja. Så det kan jo være noen utfordringer da, og hva skjer i det møtet med de estetiske praksisene som før har vært holdt ute av kunstbegrep, og da tenker jeg ikke billedkunst, men kunst, og så når de måte kommer inn for hva skjer da med de, altså endrer kunsten seg, hvilken verdi får det da, ikke sant, for eksempel. Men vi har ikke så mye tid igjen, så da må jeg stille sånn klassisk forskerspørsmål. Hvis dere skulle forske videre på dette, er det noen sånne bare temaer, noen ord som du tenker kunne vært interessant å se med på? Jeg tror de andre skal få svare før oss, egentlig, hvis ikke du, Jorunn, vil... Nei, jeg tenker bare å minne litt om at vi har jo allerede igangsatt en del to. Og det er jo litt fordi at hele dette prosjektet starter jo også på et initiativ fra Danmark. Det kan hende vi får høre litt om det når Fredrik skal på scenen her. Men med Statens kunstfond, som lever... som er utfordret i kulturpolitikken, fordi noe av det fellesskapet vi har hatt omkring velferdssamfunnet er under press i dag. Så det er ikke sikkert at den legitimiteten som offentlig kulturstøtte har hatt, for eksempel, har den basisen lenger i samfunnet som det hadde da det vokste fram på 60-, 70-, 80-tallet og så videre. Så de føler veldig trang til at vi må fornye den samtalen om hvorfor kunsten er viktig for samfunnet, og det var det som dette egentlig lå bak. Men der er vi ikke helt enda at hvordan kan vi skape noen nye begrunnelser og begreper og tenkemåter, eller hva vet jeg, som kan gjøre...
denne virksomheten vi driver i Kulturfondet, for eksempel, Legitim, og skape et stort engasjement og støtte i befolkningen, og ikke minst hos politikerne. Den, der har ikke vi helt knekt koden enda i dette prosjektet, så der ligger det i hvert fall noen utfordringer som vi har lyst til å jobbe videre med. Mm. Ja, men det blir spennende. Og så tenker jeg, skal vi ta en liten applaus for redaktørene og bidragsytterne. Takk panelet for en veldig stimulerende samtale med mange tankevekkende og innsiktsfulle poeng. Så har vi kommet nå til siste post på programmet, som Fredrik Tystrup. Fredrik, han professor i litteraturvitenskap ved Københavns Universitet, og han leier også prosjektet Kunsten som forum, som springer ut av det samme prosjektet som Kunst i sosiale fellesskap. De springer ut av den samme rapporten som Fredrik var med å utarbeide for Statens kunstfond i 2017. Så Fredrik, du vil nå kommentere boka og oppsummere noen av hovedlinjene i tematikken som vi har hørt om i dag. Så vær så god skal du. Så jeg var så heldig for næsten præcis tre år siden var til et møde oppe på Voksenåsen, hvor de 11 forskere og forskergrupper, som er med i bogen, præsenterede de allerførste idéer og resultater af deres arbejde. Og så er det lidt... Jeg er glad for at komme tilbage efter tre år og se, hvad det er, I har lavet i mellemtiden, og få lov at dele nogle jagttagelser om det materiale, som I har lagt frem. Først og fremmest tænker jeg jo, når jeg ser for første gang i dag denne tykke bog, at det er et meget, meget stort, empirisk materiale fra Norden, der bliver lagt frem, til, kunne vi vel godt sige, du i forlængelse af den samtale, der lige har været, til at dokumentere nogle træk ved den sociale vending i kunsten i Skandinavien inden for de sidste 10 år. For det, jeg synes, der går igennem faktisk samtlige bidrag, det er, at der arbejdes med projekter, kunstprojekter, af meget, meget forskellige arter karakterer, som jeg allerede har fået et indtryk af, som arbejder med noget, som vi kan kalde det politiske, i en helt grundlæggende forstand, nemlig spørgsmålet om den fælles refleksion over fællesskabets muligheder. Det kunne være en meget god definition af det grundlæggende politiske, tror jeg. Og det, som spørgsmålet om kunst og sociale fællesskaber og kunstskabte fællesskaber har rejst i jeres arbejde med det her materiale, det har været en ny og bedre forståelse af den sociale vending i kunsten, end den vi kender fra Bourriaud og 90'erne, fordi den demonstrerer præcis det her forhold imellem at konstituere et fællesskab og reflektere over det fællesskab. Også en refleksion, det behøver jeg næsten ikke komme ind på, for det var simpelthen de bærende temaer i diskussionen før, i alt det forskellige, som fællesskaber kan være, det som kan være det gode, det der kan være grundlaget for demokratisk handling, som vi siger, når vi holder skoletaler, men på den anden side også som mulighed for at handle overhovedet, men også indimellem som hæmning af handlingens mulighed, af eksklusion, af marginalisering, af indenforskab og
udenforskab. Altså en bevidsthed i de her projekter, i den måde, de tænker politisk, både på muligheder og ufriheder, der er i fællesskaber, og i de fællesskaber, som vi møder i de projekter. Lauren Ballant, hun fik aldrig udgivet sin sidste bog, den skulle hedde The Inconvenience of Other People, som også er en erfaring af, af fællesskaber. Så jeg synes, vi har et helt andet grundlag med den her bog, og egentlig også bare det, du mente med dit spørgsmål til panelet før, tænker jeg, til at sige noget kvalificeret om den sociale vending i kunsten i Norden i dag. Og det er en stor gevinst. Og så har vi også en anden vigtig ting, som jeg tænkte på, var noget afgørende ved den her bog, at når vi interesserer os for kunstskabte fællesskaber eller kunst- og sociale fællesskaber på kunstscenen i dag, så handler det stort set aldrig kun om at tematisere fællesskaber eller problematisere fællesskaber eller spørge til dem, men at arbejde med fællesskaberne, netop som Anne sagde, som et kunstnerisk materiale i sin egen ret. Noget, der arbejdes med, noget, der formes, noget, der skabes. Så vi har altså først og fremmest en vigtig dokumentation, som er det, vi jo bruger forskningsmidler til. Lad os gå ud og se, hvordan det står til derude. Det har I fået, jer der har bestilt bogen. Men I har også fået noget mere. I har også fået en bog, hvor de forskere, der skriver den, udfordrer sin egen forskningsmæssige tilgang til de her nye fænomener. Og det er nogle imponerende, indsigtsfulde undersøgelser, som bogens 12-11 kapitler rummer, som kan se på en stor mangfoldighed i de forskellige kunstneriske projekter, der arbejdes med, og har sans for både det mere og det mindre vellykkede i projekterne, også altid er en sund indsigt. Men frem for alt har det her arbejde, tænker jeg, provokeret forskerne til at udvide den metodiske og teoretiske spændvidde for at omfatte nogle af de kendetegn, som gælder for de her nye kunstneriske tendenser og de værker, som der bliver arbejdet med. Så på den måde er bogen vigtig, ikke bare for udforskningen af en social vending i kunsten i dag, men også for udviklingen af forskningen i kunsten, der agerer i sin samtidige. Vi kan sige, at det er en begyndelse på en forskningsmæssig beskæftigelse med et nyt fænomen, som vokser frem i randzonerne måske, af samtidskunstfeltet. Noget nyt, der sker i den måde, de her projekter arbejder med fællesskaber på, som transformerer feltets egne koordinater, og som selvfølgelig også derfor fordrer en ny optik i den måde, vi forskere går til dem på. Den udfordring, som jeg synes, bogens bidrag er nogle rigtig overbevisende forsøg på at imødekomme, kan måske sammenfattes på en lidt simpel måde, nemlig ved at undersøge konjunktionen og kunst og sociale fællesskaber. Fordi jeg så et vigtigt fund i den måde, forskningen bedrives på i det her bidrag, det er, at året ikke bare sætter to ting sammen. Nu ser vi på noget, der vi kalder kunst, og noget, som vi kalder fællesskaber, men faktisk er med til at forandre vores forståelse, både af hvad kunst og hvad fællesskaber er for noget. Kunstbegrebet bliver udfordret ved, at I ikke længere i arbejdet med de her værker kan sige, ja, nu ser vi denne her kunst, som vi godt ved, hvad er, i nogle forskellige situationer. Kunsten er ikke noget, vi sætter over for fællesskabet, eller ser fællesskabet i forhold til. Det er noget, som inkluderer
det fælles i de eksempler, som arbejdes med i den her bog, som inkluderer det fælles i produktionen, altså en åbning af skabelsens black box, som er sådan et vigtigt klenod i kunstideologien, som vi har arvet fra romantikken. Men ikke bare i produktionen, også i receptionen, som holder op med bare at være et spørgsmål om reception, konsumtion, eventuelt noget, man kan rette en smagsdom til, men faktisk en deltagelse, det som Mathias udmærket kaldte for det grænseløsnende i brugen af kunst, forståelsen af kunst. Og for det tredje, ikke bare i produktionen i receptionen, men også i det kunstneriske udtryk, som ikke er et udtryk, skal vi sige, til, men af og ved fællesskaber, som de undersøges i de her sammenhænge. De er en del af det, som vi kalder kunstværket. Man kan sige det samme om, hvad skal vi sige, forfrønsningen eller hybridiseringen af fællesskabsbegrebet, men det har I allerede talt meget om før, så det behøver jeg ikke at gøre så meget ud af lige nu. Andet, man kan sige, vi kommer jo med at sige, ja, hvad er fællesskab? Ja, det er en mængde. Og inden for den mængde, der er nogle bestemte elementer, og de hører til den mængde, og det er det fællesskab, der bryder sig om fodbold, eller bryder sig om kunst, eller hvad man nu ellers skal sige om fællesskaber. Ikke? Det, som de her undersøgelser peger på, det er, hvis vi ser på kunst og fællesskaber i de situationer, som I har undersøgt, så bliver fællesskaber ikke bare sådan nogle kasser, grupper eller mængder. Det er nogle felter, som har dynamiske relationer og interaktioner, som knytter sig til bestemte steder og bestemte begivenheder. Det består ikke så meget af individer, som hører til i nogle fællesskaber, men af noget, der forandrer de individer, som deltager i de processer. Det hedder noget på samisk, som jeg nok ikke skal prøve at sige. Bogen undersøger kunstneriske begivenheder, eller måske skal vi følge Mads og Peter og sige æstetiske praksiser, fordi vi skal være en lille smule mistænksomme også over for, hvad dette kunstbegreb kommer med af forudsætninger, når vi skal undersøge de her praksiser, som opløser de to begreber, som var det, vi interesserede os for, nemlig kunst og sociale fællesskaber. Eller måske bare, kan vi sige, er med til at forandre, hvad både kunst og fællesskaber er for noget for os i dag. Og artiklerne bidrager til en ny måde at gå til disse samtidige æstetiske praksiser på. I stedet for at fokusere på, her har vi noget kunst, det udspringer, det ved vi jo, det siger kunsthistorikere og litterater og alle mulige andre altid, udspringer af nogle bestemte sociale og historiske og institutionelle forudsætninger, og de modtages i nogle sociale og institutionelle rammer. I stedet for at gøre det, så undersøge kunst som en æstetisk praksis, som arbejder med de her rammer, vender sig ud i de rammer og gør dem til et del af sit eget udtryk. Altså lad det kunstneriske flyde ud i det rammeværk, der er omkring den, og i det kunstneriske udtryk for artikuleret, ikke bare et udtryk, der baserer sig på de rammer, men viser de rammer frem og bruger de rammer til noget. Det kunne man sige på en anden måde. Vi ved godt, at al kunst arbejder i en bestemt historisk og institutionel og social infrastruktur. Men rigtig meget af det, I har snakket om i den her bog, er måske noget, vi kunne kalde infrastrukturel kunst, eller infrastrukturelle sociale praksiser, som viser infrastrukturen, og som bruger infrastrukturen, ikke som en betingelse, det har den altid, men som et materiale. Det vil sige, at betingelserne er selv en del af det, som kunsten udtrykker. Og det er derfor, den kan sætte spørgsmålet om fællesskab og æstetisk praksis på så vigtig en spids, som den kan. Måske er det en bog, som præsenterer os for en samtidig social vending i kunsten, som vi kunne kalde infrastrukturel kunst. Og muligvis er det, som bidragende
tilbyder os, nogle bud på, hvad er det, der kendetegner den infrastrukturelle æstetik, som vi skal bruge i den situation. En æstetik, en læsemåde, som undersøger noget, vi kunne kalde den infrastrukturelle inversion, altså omvendingen af det, der var den usynlige baggrund, til at blive det, som værket giver udtryk til. Infrastrukturel inversion. Infrastrukturel invention. Altså, hvordan de her begivenheder og værker, ved at bearbejde de infrastrukturer for fællesskaber, der eksisterer, skaber infrastrukturer i deres egen ret for nye sociale interaktioner. Og dermed også en æstetik, der indebærer en interesse for infrastrukturel intervention, kunne vi kalde det. Det rimer. Invasion, invention, intervention. Altså, hvordan de her former faktisk sætter nogle begivenheder og processer ind i verden, som er med til at forandre socialitetens infrastrukturelle landskab, som vi lever i. Det vil sige, at den her bog også markerer en overgang. Det var det sidste, du spurgte Jorun om, hvad er det næste? Nu skal jeg fortælle dig. fra at arbejde med spørgsmålet om kunst og sociale fællesskaber, det har jeg gjort. Kortlægning, analyse, metode, teoriudvikling til en undersøgelse af infrastrukturelle, æstetiske praksiser, som er med til at forandre og forny, hvad kunst og fællesskaber faktisk betyder i vores samtid. Og dermed også udviklingen af en ny infrastrukturel æstetik i nutidens kulturforskning. Det er en stor bedrift, som jeg så gerne på tampen af min tid, godt og vel, vil ønske jer tillykke med. Kulturrådet og Kunstfonden, redaktørerne, forfatterne. Og jeg glæder mig til at se, hvordan det fortsætter, og håber, jeg også er med i samtalen næste gang. Tusen takk til deg, Fredrik, for en veldig inspirert kommentar. Så nå vil jeg igjen bare takke alle deltakerne som har stilt opp her i kveld, bidratt med engasjerende og interessante innlegg og diskusjoner rundt hva fellesskapet i og rundt kunsten er og kan være. Så da gjenstår det egentlig bare for meg å takke for oppmøtet til dere her i salen og i Straumen. Så er det bare for å synes jeg har bøket, og så ønsker dere vel hjemme.